Men det må dere bare føle dere fri til å reise dere. Og så er vi på misjonsstevne. Og da kjenner vi det at ilden brenner, og Jesus har befalt oss å gå ut til jordens ende. Flammen er tent, se ilden den brenner. Jesus befalte, gå ut til jordens ende. Fortell at jeg lever, vis hvem jeg er, vinn meg disipler, Guds rike er nær. Spred den ilden som Jesus tente, la oss fullføre. Over hele vår jord. Flammen er tent, kjenn hjertet det brenner. La oss stå sammen, ja, som søsken og som venner. Fortelle hele jorden om mesteren, og når alle har hørt, kommer kongen igjen. Se den ilden som Jesus tente, la oss fullføre mesterens plan. Når Jesus får tenne oss, liten og stor, vil ilden bre seg over hele vår jord. Spred den ilden, spred den ilden som Jesus tente. La oss fullføre mesterens plan. Halleluja. Når Jesus får tenne oss, liten og stor, vil ilden spre seg over hele vår. Over hele vår.
som vil stå her. Før jeg ønsker dere mer nøyaktig velkommen, om vi skal si det sånn, så har jeg lyst på å lese et ord til dere. Og det står, det Kristi himmelfartsdag I dag, og det gul, nei, det rødt på kalenderen. Det ikke det? Og det betyr ganske enkelt det at det en fridag, men samtidig så dette en stor misjonsdag I kirkehistorisk sett. Og når vi da leser fra Apostelgjerningene 1, så står det at det var et løfte om den hellige ånd. Der står det at da han var sammen med dem, befalte han dem å ikke forlate Jerusalem, men vente på Faderens løfte, det dere har hørt av meg. Og da står det, Johannes døpte med vann, men den skal bli døpt med den hellige ånd, ikke så mange dager deretter. Det viktig. Og så det jo da slik at da de var kommet sammen, spurte de ham, Herre, vil du nå på denne tiden gjenreise rike for Israel? Han svarte dem, dere det ikke, dette ikke deres sak, å kjenne tider eller stunder som Faderen har underlagt sin myndighet. Men dere skal få kraft, det jo det vi sang om nå, Ilden. Dere skal få kraft når den hellige ånd kommer over dere, og dere skal være mine vittner og meg. Jerusalem, I hele Judea og Samaria, og helt til jordens ende. Da han hadde sagt dette, ble han tatt opp mens de så på, og en sky tok ham ut av synet. Men da de stirret mot himmelen I det han steg opp, se, da stod to menn hos dem I hvite klær. Da to menn, to mannfolk. Men de var engler, tror du ikke det? Jo, det måtte være det. Det var det. Da sa han, galileiske menn, det måtte jo være mange kvinner der, for det var 500 stykker på dette friluftsmøtet her, oppe på, I Oljeberget I Jerusalem. Israel bor en del mil, kanskje 1 til 1,5 time fra Ashdod til Jerusalem. Ja. Og da sier han, skal dere høre her hvilket perspektiv vi har? Denne samme Jesus som ble tatt opp fra dem til himmelen skal komme igjen på samme måte. Ingen sa halleluja. Dere har nettopp begynt på møtet, men dere våkne. Ja, ja, men det fint. Han skal komme igjen på samme måte som de så han fare opp til himmelen. Det kommer snart. Men vet du da vil alle TV-kameraene og alt fange han inn. Så da vil hele verden se det. Og djevelen vil bli bundet I 1000 år, kan du tenke deg. Og da blir hovedevangeliseringen ut fra Israel. Og det vil bli en utrolig tid. Og så skal vi være med. Ja. Nå. Du har ikke regnet med det? Hvor mange har regnet med det å bli med der? Ja, men det håper jeg. Noen som ordfører og noen som det og det ettersom vi tror. Fordi vi kommer til å være med han ned på Oljeberget. Det blir litt av en skare. Amen, det gjør det. Og da dro de tilbake til Jerusalem fra fjellet som kalles Oljeberget nærheten av Jerusalem til en sabbatsreise derfra. De ble befalt til å være på et bønnemøte I 10 dager. Ja, det bra. Hva hadde du sagt? Lås deg inne, gå I bønn I 10 dager. Ja, det vil helt sikkert gjøre noe med oss, det helt klart. Men dette var altså den dagen hvor Jesus for opp til himmelen, og så sa han tydelig, jeg skal komme ned igjen. Men nøkkelen det siste han sa, det siste som brant I hans hjerte, det var at du og jeg skulle bli tent av Gud til å være vittner og vinne mennesker for Guds rike. Hadde dette vært på en fotballkamp, så hadde det vært noe helt annerledes. Men her mer enn Champions League. Ja.
Jan, du må ta med deg din mor. Kom og sett dere her, så jeg får se hvordan dere ser ut. Ja. Så dette er budskapet i dag. Og dette er en festdag for menigheten, at vi kan få lov til å ha denne dagen, fordi at de fleste menigheter i Norge, jeg har sett hvordan det går, færre og færre har Kristi himmelfartsdag. Og feirer. Det er feiring. Og så er det en, it's a big honor to have an apostle, an anointed brother from Israel, from Ashdod, a church planter, full of fire and the Holy Spirit. Give him a hand. Israel Porskar og jeg, vi har kjent hverandre i flere år. For en 5-6 år tilbake så hadde vi konferanse sammen ved The Sea of Galilee, ved den galileiske sjøen. Jeg hadde med ledere fra Norge, han hadde ledere fra arabere og fra Israel, selvsagt. Og det er så bra med Israel Porskar. Han jobber sammen med araberne og brødrene sine der, og lever i dette med forsoning og kjærlighet. Det er det som er nøklen i livet vårt, forsoning og kjærlighet. At vi som kristne kunne lære det, at Jesus, men det er kjærlighetens varme som må ta oss. Ja, men jeg liker ikke det, og jeg liker ikke det. Det sa småbarna mine også. Ja, mamma, jeg liker ikke det. Ja, så sa han, nei, jeg liker ikke det. Du spiser det. Ja. Er ikke det bra? Så du kan vokse opp. Havregrøt. Jeg liker ikke det. Nei. Det er havregrøt vi trenger, venner. Troens havregrøt. Det er bra. Men så flott å se dere komme da til fest. Og løfte opp Guds ord. Han skal berøre ditt og mitt hjerte. Margot og jeg kom fra Makedonia for 2 dager siden, i det området hvor evangeliet først kom til Europa. Og vi skal ikke si så mye om det nå, fordi vi har mange av venner her. Vi har med Harald Mydland med sin kone. Og Harald er en internasjonal evangelist. Er det noen som har hørt om Harald Mydland før? Ja, han er litt kjent her på lista, men han kommer jo til å bli veldig kjent, for det brenner i broderen. Og Israel, han er liksom, han har ikke blitt redd, men han sier, it's fire in him. Vi har spist i sammen, hatt fellesskap i sammen, og så kommer, så tar han riktig tak, vet du, for han tar ettermøte 2-3 ganger rundt bordet. Halleluja. Og Israel sier, it's fire in him. Men det er det. Så det er en glede å ha dere her, Harald. Dere har vært trofast i mange år, og du har jo stått med Ari Ledvarsen, vært på kampanjer, men du har din egen tjeneste. Og vel, vi får se i fremtiden, kanskje vi kan gjøre mye godt i sammen. For det er behov for å stå sammen og løfte opp Jesus. Og så har vi en bror som tilhører, dere må reise dere og altså, se hvordan dere ser ut. Men han er jo tolken i dag også. Må reise dere og ta med dronninga og gi dem en skikkelig god kraft. Og så har vi Jan Christensen her. Han er også en internasjonal forkynner, misjonær. Står i menigheten her, vi har kjent hverandre i mange år, og vi snakker sammen som regel en gang i uka. Og når Jan er ute og reiser, så får jeg sånne klipp en gang iblant. Nå ble den frelst, nå ble den frelst på det, og nå ble den frelst. Og så skal vi begynne å oversette den boka til et nytt språk, og så går han i en annen nasjon, skal vi begynne å oversette en til Gud til et annet språk. Han er en meget kreativ og en oppmuntrende bror. Så takk for det du er. Og så har han med seg sin mor i dag, som er en bønnestøtte, en av lederne i Baptistkirken i Arendal, som er den beste byen i Skandinavia. Nå må dere reise dere, så dere får se dere. Og gi dem en skikkelig klapp. Og så har vi noen som vi kaller eiendomsfolket, som har bosatt seg her. Jeg vet ikke hva vi skal gjøre med dem. Jo da, vi vet veldig godt. Og det er Astrid og Ronald, har du hørt om dem, Gunnarsen, et herlig ektepar som vi er glad i. Men dere hører til eiendommen her, så godt.
Och så har vi du måste komma här. God dag, unge man. Hej hej. Nu må du si vad du heter. Ja, Roar Sørensen. Ja. Og du har ikke vært i Israel før. Det har blitt noen ganger, det har det. Snakker du hebraisk også? Ja. Wow. Jeg vet, jeg kjenner det, jeg har hørt så mye godt om han, og vi, en gang skal vi besøke han, hvor han skal undervise oss. Han jo mye i Jesus Church og rundt omkring. Hvor bor du nå? Bor i Mandal. Du bor i Mandal? Ja, ja. Det var godt å vite. Du har med deg to kjekke jenter, hvem kona di? Ingen av de. Det mine to døtre. Mine to døtre, ja. Så bra at dere kom opp om da. Ja. Og jeg vet jo det at du har mye kunnskap og reiser mye og for glad i Israel. Men det jeg ønsker nå at, kan ikke du be for møtet her? Far, vi bare takker deg for at vi kan vende oss til deg, Herre, og vi vet at du alltid der når vi vender vår hjerte og vårt sinn til deg, Herre. Så vi bare løfter opp dette møtet, Herre. Vi takker deg at du har herlige planer for akkurat det som skal gjøres i dette møtet. Og vi bare ber om at du kommer inn i hvert hjerte og hvert sinn, Herre, og bare legger ned det som du vil i hver enkelt av oss, Herre. Takk at du bruker talere og sangere, Herre, og bare formidler fra himmelen, Herre, og legger såkorn inn i hjertet på hver og en, sånn at vi kan gå ut, Herre, ifra og bære frukt, Herre, for ditt rike. Ja. Vi ber om det i Jesu navn. Amen. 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 Takk skal du ha, bror. Takk skal du ha. Vi får et par sanger til, og så skal vi få høre Jan Christensen. Han har noe på hjertet sitt. Selvsagt, vi skal også høre Israel. Og vi har jo god tid, og så har vi god råd, har vi ikke det? Ja, det var ingen respons på denne linja her. Men jeg hørte noe humring på denne siden her. Og vi skal ha god tid til fellesskap og spise sammen. Og fest er det jo at vi får lov til å være sammen med Jesus og med hverandre. Men vi får en par sanger nå, og så gir vi ordet til deg, Jan. Så husker dere at dere frie her til å reise dere når dere måtte kjenne behov for å gi Gud all ære. For makten, den i Jesu hender. Alt honom underlagt. Dødens Ondskans makt ble krosset. Han har vunnet seger, han har makt. Jesus har makt. Han har all makt. Han har vunnet seger der på Golgata. Jesus har makt. Da du Guds forsamling. Amen, i Jesu navn. Herrens ande bor i deg. Og heligen skal brinne, og du skal overvinne. Dødens porter hindrer ikke deg. Amen, i Jesu navn. Oh.
vunnet seger på Golgata. Amen. Vi har Anna og Ellie sammen med oss i dag, og vi spurte om de kunne være med oss på akkurat denne sangen her. Norway is for Christ. Eller the nations are for Christ. Så vi, det en fin. Yes. Ja. The heavens declare your glory, the nations bow before thee, and in this place let your praise arise. Norway. Er han høyere enn meg, eller? Da må jeg vokse. Fint det. Ja, Jan, det mange år siden vi møttes for første gang. På 80-tallet, det. Bare på 80-tallet, ja. Ikke 1880. 1980. Ja. Men jeg må bare innrømme det. Han har vært en veldig beskjeden ung mann. Han har jo passert 45, det har jeg også. Men han ligger jo litt lavere i terrenget, for å si det sånn. Men når jeg så deg, så tenkte jeg ikke på at du skulle bli en frimodig misjonær og kristen. Men jeg tror også du har hatt en mor som har bedt for deg i mange år. Ja, hun har bedt. Men å se din trofasthet, og se hvordan du går med Jesus, og hvordan du ser muligheten til å vinne den ene som Kristi kropp trenger. Vi lengter etter vekkelse når vi kjenner det.
Och det är att var och en växer vidare, vågar att ta steg vi inte har gjort för, bryter någon barriärer som inte vi har gjort, för att vi kan få nå andra människor, det är att ha kärlighet till Jesus och varandra. Det är vårt stora kall. Så Jan, varsågod. Väldigt glad för du är här och jag är sån delvis, ja ja, hyrden hans, han står ju här, men jag behöver ju inte besöka han varje dag. Han är en god gutt. Fint att vara på Sion Vanse. Så idag har jag med mig hjärtebarnet till Kjell. Vet du vem det är? Någon som kan gitte? Hjärtebarnet. Här har vi alltså hånggranat, vägen till Gud. Nu har han akkurat kommit till nytt cover, en inte fin? Och här har det sån en app, så du kan bara bruka telefonen, bruka kameran. Och så kommer du rätt in på den nettsida. Och på den nettsida där är det vittnesbörd och där är det video och där är det bibelundervisning. Och hvis du snur boka och sen på engelsk, då kan du gå rätt in på appen på engelsk. Och den är lavd, den som heter Arvid Åsen, känner du han? Han är missionär nere i Paris, han är egentligen från Norge. Och han ser det flera tusen som har tagit emot Jesus genom den appen över hela världen. Och väldigt många av de i Amerika. Och den är både på norsk, engelsk och fransk. Och nu kommer den på italiensk. Ja. Så efterpå kan du köpa böcker. 10 kronor för en. Så kan du få 10 stycken till 100. Så det blir ju, det är billigt. Det är billigt. Jag vill komma med en liten historia. Jag har akkurat varit i Ungarn på missionstur. Och så har vi ut och delt ut de här böckerna. Vi var in till Gud på ungarsk. Så var jag sammen med en pastor från Ungarn. Och så var det en dame, eller en jente kan jag säga det. Hon hade redan fått boka, så träffade hon igen, men då har hon med sig en ung gutt. Och så spötte om han ville ha boka då, och han fick boka. Och så var det han pastorn som översatt, så sa han det att hon jente hade sagt till kärsten sin då. Du må läsa boka du också, så du kan bli frälst du också, sa hon. Så, och då var jag först i Budapest, och då träffade en dame och en dotter, och de var faktiskt från Ukraina. Så andra dagen när jag träffade hade jag med boka på ukrainsk och då hoppade hon av glädje. Hon blev så glad. Hon trodde på Jesus. Hon hade varit i Ungarn i en månad. Kände ingen kristen. Så spötte hon med och jag kände någon menigheter och de talade ukrainsk. Nej, sa. Men du kan gå på internet och googla. Men så kom jag ner till och träffade han pastoren. Och han kände ju ukrainska menigheter och jag sände upp på Facebook. Så fick hon kontakt med menigheter och började gå i menighet där nu. Och så fick jag nå prata med dottern, äldste dottern, hon var 17 år och hon låg kun inne på lägenheten. Så fick jag profetisk ord till att Gud ville läge hjärtat hos oss och Gud ville ge henne vänner i Ungarn. Och nu har hon här en dama också, nu ser hon på han Viktor Petenko. Han sender möten från Drammen och Oslo på ukrainsk. Så det var väldigt härligt. Och så traf jag en dam i Ungarn från Romania. Och så spurte hon var ju kristen vet du, och så spurte om hon kunde översätta boka till rumänsk. Hon kunde inte göra det men hon hade med en inne som kunde göra det och nu är hon översatt till rumänsk. Så nu är hon på 24 språk. Jag lyssnar ta en historia till. Kanske någon har hört den för men jag tar den igen för du som inte har hört den. Boka är också översatt till arabisk. Och det var en muslim som fick den i Sudan. Han läste boka och i ena boka så är det sån en frälsesbön. Han bad den bön tog emot Jesus. Han kände ingen kristna, hade ingen bibel. Så den boka här var bibelans i 2 månader. Han läste den varje dag i 2 månader. Han hade ingen bibel. Där är du sulten. Många som är sultna. Jag hoppas det är mat här idag efter möte. Men det viktigaste maten vi får det är Guds ord. Och så kom han på ett seminar. Och nu har han gått bibelskola. Och han har fått kall till bli evangelist. På grund av en bok. Har vi lust att ha väckelse på Listerland? 3 stycken? 4? Då må vi så. Jag liker inte egentligen att bruka det ordet må. Men en bonde han vet det. Att ska han få en höst så må han först så. Och ska vi ha väckelse så nyttar det inte bara att be. Vi må också så. Kjell säger det. Reach the Nations är med i styret där. Och så säger Kjell, vi kan vara med och nå nationer med litteratur. Och det är väldigt effektivt. Vi har många vittnesbörd.
Far til en kamerat av meg, han var døende av kreft. Så spurte jeg kameraten min, kan du gi ham boka? Han fikk boka, leste den. Og så spurte han kameraten min, nå har jeg lest boka, bedt den der frelsesbønnen. Er jeg nå et Guds barn? Ja, nå er du kristen. Og han begynte å gå i Sørlandskirka, der som Kjell var pastor, ble en brennende kristen. Han ble aldri helbredet fra kreft, men er i himmelen. På grunn av en bok. Frimodigheten, den har liten lønn. Nei, den har stor lønn. Kjell sier du kan få lønnspålegg hver dag. Nå er det jo lønnsoppgjør, nå er det jo våren, nå forhandler de LO. Men du vet, du bør ikke vente til 1. april neste, du kan få lønnsoppgjør hver dag. Kan du få lønnspålegg? Gjennom bønn og frimodighet. Amen. Amen. Ja, det er mange som blir frelst fordi at vi sår. Jeg kan nesten hver dag er det tider hvor du leder mennesker til Jesus, bare at du kommuniserer med dem. De elsker, og i hvert fall den unge generasjonen, elsker nemlig å få høre gode nyheter, for de er ofte veldig blanke. Ja, flott det. We go on. Men jeg blir grepet i dag, for du har sendt over en app til meg fra Paris. Og den 21. mai, jeg skulle nesten ha kunnet vise den her, så var det Jesusmarsj i Paris. Alle menighetene, tusenvis av kristne, gikk i Paris. Og den lovsangen og den frimodigheten, det bare berørte hjertet mitt på den eneste gang, altså. Og tenk når vi kristenfolket her på Lister, bare her i Vanse, kunne stå enda mer sammen. Velsigne hverandre. Listerlandet, det er derfor vi er her nede, for å ha en forandring, ikke bare gode møter, men vi har tro på et gjennombrudd av den hellige ånd, og at Gud berører oss med sin kjærlighet. Pinse handler nemlig om Guds kjærlighet til å bryte lenker og bånd. Amen. Så det er viktig. Irene er ei god jente. Må du komme her, Irene. Og hun har profetisk ånd også, og er en salmist. Så jeg fikk en, hun hadde skrevet et dikt som handler om mye om Israel. Ja, Ismaels barn, ja. Og han, Israel Portskar, han har et stort hjerte. Han ga meg en vekker. Det har han gjort. Nå må vi være i Israel. Så sa han, det beste, hør godt etter nå, hvor denne vise mannen sa, det beste du kan gjøre for Israel er å vinne araberne for Jesus. Og der har vi svikta. Når jeg begynte å gå i 96 til Syria, så det var det et helt glemt misjonsland. Nå er det tusener som blir frelst der, men også mange martyrer. Så kan ikke du lese det nå? Også. Ja, det var når jeg så titlen på dette misjonsstevnet, Abrahams barn, så kom jeg plutselig på, har ikke jeg lagt et dikt en eller annen gang i tiden om Abrahams barn? Og da så jeg, det var i 2016 så hadde jeg lagt dette her, og da var menigheten her veldig opptatt med den bølgen som kom av flyktninger fra Syria og ellers fra Midtøsten. Og vi hadde samling her sammen med de, og vi forsøkte å få bli kjent med dem, og Margot gjorde en enorm innsats i forhold til disse fra Syria, som kaller seg muslimer. Og da kikket jeg på dette her med Hagar og Ismael, og satte meg inn i den historien, og tenkte også på dette her med Mohammed, for de sin historie er jo egentlig 4000 år. Mohammed kom jo bare for 1500 år siden, og han har jo lagt et forferdelig svøpe over folket. Beklager. Så. Beklager. Det pleier jo jeg å huske. Ja, så jeg lagde dette diktet her med det som bakteppet da. For jeg kjente en veldig sånn nød, for Abraham fikk jo først Ismael, og så fikk han Isak.
Så då står då skriver sån en svöpe har var lagt över arabernes hode ett hart åk på deras nacke. Nu är tiden inne för att knäcka åkets koder. Dere barn av Ismael, barn av Abraham. Forstyrret ble deres fred dere hadde i ham. Vem blikket på de gamle stier til freden Abraham i sin Gud bringer. Barn av Ismael, barn av Abraham, finn veien tilbake til Guds offerlam. Tråkk sporene opp til den Gud som møtte Hagar. I sin dype nød i ørken så hun Guds engel så fager. Gutten skulle ikke dø, men leve var Herrens beskjed. Da lovpriste Hagar den høyeste Gud som ser. Ja, Hagar lærte å kjenne den Gud som både ser og fører. Derfor kalte hun gutten Ismael, som betyr Gud hører. For han hadde hørt hennes gråt og sett hennes tunge bører. Deres far, deres Gud som både ser og hører. Slik han så Hagar og Ismael som var dolket, har han sett alle lidelser hos det arabiske folket. Deres påførte åk og lovens strenge krav har smertet himmelen så jorden skaper deres far. Men før begivenhetenes gang her på jorden har Gud Fader og hans sønn løst floken. Før verdens grunnvoll ble lagt, var forsoningen lagt. Mellom Gud og alle folkeslag på jorden. Ved å uttømme sin vrede over sønnen, mottok vi helt gratis himmellønnen. Det var han som Abraham så og trodde på. Det var han som vernet Ismael, og de ble ikke få. En gang var også vi et opprørsk folk, hvor vold og drap var veien vår. Så fikk vi høre om barnekår hos himmelens Gud. Vi fikk vårt fader vår. Vi kastet ut all trolldom og tomme guder som hadde voldt oss smerte gjennom mange år. En hel nasjon ble forvandlet av ham. Vi ble et folk som hadde funnet fram til Abraham og troen hans. Sammen med Isak og Ismael er også vi i troen barn av Abraham. Tenk et lite land i verdens hjørne, langt borte fra begivenhetens urne. Skulle vi få del i arven og løftene, som var gitt Abraham og sønnene. Slik Gud så den fordrevne gutten gråte, har også vi sett dette fordrevne folket på mang en flåte. Slik Gud ba Hagar ta Ismael i hånden og lede ham frem, slik har Jesus bedt oss, hold i Ismaels barn og led dem hjem. Amen. Ja, du kan ta den. Så bra. Dere vet jo det at Abraham og hadde 8 sønner. Og det som er gripende, jeg tror det er første gangen de møttes igjen, Isak og Ismael, vet du hva det var? Ved Abrahams grav. Ved Abrahams grav så møttes de igjen for første gang. Det er forsoningen ved Jesu kors og død. Amen. Det er forsoningens budskap. Så vi lever i veldig spesielle tider, det gjør vi. Men nå, Israel, welcome to the pulpit. The people is waiting. And the Lord is here. Happy to have you. It's a good friend. Amen. Shalom. Shalom. Guds fred, alle sammen. It's so wonderful to worship Jesus together. Det er så fantastisk å tilbe Jesus sammen. And good to meet some here. Og det er godt å treffe noen venner her. I was surprised to see Roar. Jeg var overrasket over å se Roar her. Roar, where are you? I lost you. Roar, han sitter right here. Wonderful. Shalom. Yeah. Yeah. We spent lots of time when he used to live in Jerusalem, right? Vi var mye sammen da han bodde i Jerusalem. When we speak together, he speaks Hebrew. Og når vi snakker sammen, så taler han hebraisk. So he's really fluent. Så han flyter, han snakker flytende hebraisk. Yeah, so if you want to check any words, Dr. Roar, he will help you. Hvis du sjekker noe, så kan han hjelpe deg. So wonderful. Mm-hmm. Well, praise the Lord, it's wonderful to be in such a day like this. Pris Gud, det fantastisk å være sammen på en plass som dette. To be in the church. Å være i denne kirke her.
Ascension Day. På denne Kristi himmelfartsdag. And you know, according to the Bible, all the days they have a reason and purpose. Ifølge Bibelen så, what do you say? Reason and purpose. Ja, det både en årsak og en grunn til med her akkurat denne dagen her. Eller den dagen her en spesiell årsak. And you know, Ascension Day, I just was reading this morning, Acts chapter 1. Og på denne oppstandelsesdagen så har jeg lest fra Apostlenes gjerninger 1. All the last words of Yeshua, Jesus. Siste ordet Jesus sa før han dro tilbake til himmelen. I mean, last words before he ascended. Før han gikk tilbake til sin far I himmelen. And they were staying on the Mount of Olives. De var sammen på Oljeberget. And you know, angels been talking to them. Så kom det to engler og begynte å snakke til dem. They same, this Jesus, this Yeshua, he will come back. De sa at denne Jesus, han vil komme tilbake. And it says in the same manner. På samme måte som han forlot. And I, you know, knowing Old Testament, I remember always commenting and saying, he will return back to that very mountain right here. Ja, de sa tidligere at han skulle komme tilbake på det samme sted. Yeah, I remember some people ask me, on at the Mount of Olives. Og noen jeg snakket om dette med Oljeberget, så kommer tilbake på Oljeberget. No, it's not written in the Bible that he will return here. Det står ikke I Bibelen at han kommer tilbake det samme sted. It's only said he will return the same way. Det står bare han kommer tilbake på samme måte. Well, if you know Old Testament, you know. Hvis du kjenner Gamle Testamentet, så vet du det. If you know the prophecies about his return from Book of Zechariah, you know. Hvis du kjenner historien om hans komme tilbake fra Zechariahs bok. So it will be a wonderful celebration. Så det vil bli en fantastisk feiring når han kommer tilbake igjen. Yeshua is coming back. Jesus kommer tilbake. And you know, the first disciples of Yeshua, Jesus. The first disciples. De første disiplene til Jesus. They did what he told them to do. De gjorde det som han bad dem å gjøre. When they received power, da de mottok kraften, they went to Jerusalem. Så gikk de tilbake til Jerusalem. And they preached the gospel. Og de forkynte evangeliet. Then Judea, I Judea, Samaria, and to the end of the earth. Og fortsatte ut I verden. And gospel went to the nations. Og evangeliet gikk til nasjonene. And on the way, passing the torch of the gospel from generation to generation. Og evangeliets fakkel har blitt levert og gått fra generation til generation. You know, all the Jewish people, they fell apart little by little. De fell apart. De jødiske folket, de på en måte kom litt utenom det her. Exactly like it's written in Romans 11. På samme måte som Romerne 11 sa, sier. You know, as the branches of olive tree, they fell apart. Som en grein på oliventreet, så har de blitt brukket av. But not forever. Men ikke for alltid. But only for a while. Bare for en kort stund. Only until certain time. Frem til en viss tid. And now we have this beautiful testimony. Nå har vi nesten fantastisk vitnesbyrd. Restoration of land of Israel. Om gjenoppbyggelsen og gjenopprettelsen av staten Israel. People of Israel. Folk I Israel. And God is fulfilling his words. Og Gud oppfyller sine løfter. So I've just been thinking this morning. Så jeg har tenkt på denne morgenen. Reading about Ascension Day in the Bible. Nå har jeg lest om Kristi himmelfartsdag. Man, 2000 years later. 2000 år senere. We are back to Israel. Så vi tilbake I Israel. Back to Jerusalem. Tilbake I Jerusalem. And we preach the gospel again. Og vi forkynner evangeliet nok en gang. In Jerusalem. I Jerusalem. In Israel. I Israel. Praise the Lord. Priset være Herren. You know, Ascension Day, it's 40 days since death and death of Yeshua. Kristi himmelfartsdag 40 dager etter Jesu oppstandelse. Since Passover. Etter påske. And you know, interesting, but God gave to Israel different feasts. Og det interessant at Gud ga til Israel ulike festivaler, ulike festdager. Now, in different languages, I forskjellige språk, we call them feasts. Så kalles de fester. But in Hebrew, actually, it's not, they're not feasts. I hebraisk, eller på hebraisk, så kalles de ikke fester, eller God festivaler. Is saying, that's Moadai, or Moadei Adonai, which is mean appointed days mer, of the Lord. Ja, mer, skal man si, appointed day, fastsatte dager, bestemte dager som Gud har fastsatt. Yeah, it's not like God did something happened, and now let's celebrate. Det sånn at nå kommer til å skje, og la oss feire det som skjer. Like Independence Day of Norway, hallelujah, som for eksempel på 17. mai I Norge, så feirer vi hele nasjonen 17. mai. Now, all the biblical feasts, they came from the Lord. Og alle de bibelske festene, de kommer fra Herren selv, Gud selv. He's the author. Det Gud som har gitt disse festene. And he commanded to celebrate this. Han befalte faktisk at de folk skulle feire disse festene, markere dem. Once again, didn't say even celebrate, but you have to keep them.
Han sa ikke bare at det skulle være en feiring, men vi skulle holde dem. And all of them, holde dem hevd. All of them prophetic feasts. Og alle profetiske I sin karakter. Everyone is carrying the message of what happened hver in the past. Hver enkelt av de festene de har, de bærer med seg historien, noe av historien som har skjedd tidligere. And what's going to come. Og det som kommer til å skje, både historisk bak, og det som kommer til å skje lenger frem, profetisk. And now we are 10 days before Feast of Shavuot. Og da vi 10 dager før påsken. Yeah, so after Passover. Pinsen. Yeah, Shavuot is Pentecost. Påsken bare så kommer pinsen 10 dager senere. Yeah, the Shavuot literal translation of Feast of Shavuot. Den bokstavelige oversettelsen av påsken, påskemarkeringen. Well, just very simple, just weeks. Ukene. Because God said, count 7 weeks. Ukenes høytid. So it's a feast of weeks. Så det egentlig ukenes høytid. But anyway. 40 days after death of Jesus. 40 dager etter Jesus død. He was talking to disciples. Så snakket han til disiplene sine. Discipling them even after resurrection. Og han underviste dem også etter sin oppstandelse I disse 40 dagene. It's like wrapping up summarizing all the Bible school years. Så han gjorde et komprimert altså essensen av sin undervisning holdt han I disse 40 dagene altså en bibelskole I know in Israeli culture I'm sure when he said stay in Jerusalem and wait I den jødiske kulturen når han sa bli I Jerusalem og vent I'm sure they knew he's talking about next feast about Shavuot så visste de hva han pratet om at de skulle vente inn til neste fest I know interesting but all the feasts of the Bible. Alle disse festene som skissert opp I Bibelen. God is speaking about day and month. Så taler Gud om dager og måneder. Yeah, he's telling such and such month. Han sier spesifisert I den og den måneden og den og den dagen. In certain day. På den spesielle dagen. Do that and do this. Gjør sånn og sånn på den dagen. But the Shavuot is a very special feast. Men pinsen. Shavuot, Pentecost. Pentecost. It's a very special feast. Pinsen litt annerledes og spesiell fest. Because God didn't tell us when, in what date to celebrate it. For Gud sa ikke hvor tid den skulle komme egentlig eksakt. But he just said, after the feast of Passover. Han sa etter påsken. Now you need to count. Og trenger dere så telle. I'm not going to tell you a day, just count. Men ikke dere en spesiell dag, men bare tell. Day by day count. Tell dag for dag. 7 weeks you shall count. Tell is 7 weeks. Dag for dag is 7 weeks. I know you here in Europe, not only Norway, but in all European countries. Både her I Norge, I Europa og I alle land. You make it easier. Så gjør dere det enklere. Your feast, even Christian feast, they're always on Sundays. Deres kristne fest alltid på søndag. Yeah, in Hebrew it's not. På hebraisk eller I Israel det ikke sånn. It changes. Det forandres år for år. Every year it's a different day. Hvert år en forskjellig dag. So you have to be careful. Så... Dere må være forsiktige. And you need to count. Hvis du med og så teller. You know, I love the expression, probably American expression. En annen måte å si det på. Count your blessings. Count your blessings. Count your blessings. Ja, tell dine velsignelser. So, and by the way, it's a good thing to do. Men det en god ting å gjøre. Just to think about life. Det en god ting å telle opp sine velsignelser og tenke på det livet. You know, just to slow down and think. Ikke holde opp med å... How blessed you are. Og ikke holde opp med å tenke på hvor velsignet du egentlig You know, back in Israel we have a very, very, very busy life. Tilbake I Israel så har vi en ganske travel liv, en travel hverdag. And our ministry is really like purpose-driven. Og vårt tjeneste formålsorientert, hva heter det for noen ting, altså? Hensiktsdreven, purpose-driven, hensiktsdreven, ja. But it's måldreven. Really wonderful to slow down sometimes. Men det godt å kunne slappe av litt av og til. And to see what God is doing. Og se hva Gud gjør. To see how God has blessed you. Og se hvordan Gud velsigner. To see how far you have gone with Him. Og se hvor langt du har kommet med Han egentlig. Praise the Lord. Praise so Gud. Now we're counting. Så nå teller vi. We're counting. Ja, we keep counting. Ja, de holder på å telle fortsatt, telle. So today is 40th day. I dag det 40 dager. And next 10 days. Og etter 10 dager nå. It's a time of great preparation in Israel. Så det en stor forberedelsestid I Israel. And by the way, this year. Men dette her året. Feast of Shavuot in Israel. Så kommer til feast of Shavuot, ja. Pentecost in Israel. Påsken I Israel I år. Pentecost. And påsken. No, Pentecost. Pentecost, sorry. Blander de her høytidsdagene. Pinsen, yeah. Pinsen, jeg må skylde.
And Feast of Shavuot in Norway and other countries is coming together the same day. I år så faller på pinsen i Israel og pinsen her i Europa på samme dag. So we felt Lord is talking to us. Så vi følte det at Herren taler til oss. To celebrate this feast in a very special way. Og vi markerer denne Herren festen på en spesiell måte, pinsefesten på en spesiell måte. What is Feast of Shavuot? Hva egentlig pinsefest? Of course, you know the New Testament meaning, right? Vi kjenner jo Bibelens beskrivelse av pinsedag. You know, the birth of the church. Hva da kirken ble født. The Holy Spirit have come. Helligånd kom. And it's the beginning of fulfillment of Great Commission. Starten på fullbyrdelsen av den store misjonsbefalingen. And what does this feast mean according to the Old Testament? Hva betyr denne festen I forhold til den gamle pakt og gamle testamentet? It's a feast of harvest. Det høstens festival. And in Israel, it is a time of harvest. I Israel så det tid for innhøstning. It's a time when we already working in our fields. Det tiden da vi opprinnelig arbeider ute på markene. Feast of harvest of different kind of crop. Og det den festivalen der med markerer innhøstningen. But you know how God commanded to treat our fields. Men Gud han har befalt oss å behandle markene eller og och förvalta eller rätta det för någonting och så markerna. Time of harvest. Höstiden. You come to your field. Du kommer till din mark, dina marker. And you have to make a very first shift. Sheaf. Då tar du the sheaf. You take them together and make it a sheaf. Sjönta nå. Jag var inte säker på han menade nå. You take. Är du lager kornbarn? The first one. Okay. So you go into the field, you rape and the first sheaf. Du går til markene, så samler du det første kornbarnet. And very first sheaf belong to the Lord. Det første kornbarnet, altså første grøden, som det står I Bibelen, første grøden tilhører Herren. You're not allowed to eat any fruits of the harvest. Du ikke lov å spise første grøden. Until you sacrifice it to the Lord. Før du har gitt den første grøden til Herren, så kan du selv ta av markens grøde etterpå. So another name for this feast, it's also a feast of sheaf. Så på en annen måned så det også kornhøstens tid. Because the very first sheaf you keep it for the Lord. For det det første kornbarnet, første frukten gis til Herren. And it's not only sacrifice, but you have to wave. Det ikke bare et offer, men du skal pray. Du skal be. Dedicate your fields to the Lord. Det overgi markene, altså innvia markene for Herren. And wave the sheaf for the Lord. Du skal løfte det, og så veive det sånn for Herren. And proclaim blessings. Og nedbe hans velsignelse. You know, on the north and south, east and west. Nord og sør, øst og vest. Hallelujah. So we see lots of good prophetic symbolics. Så du ser mye profetisk symbolikk I denne her handlingen der. Da kornbarnet gir det til Herren også. And now I'm not just telling you Israeli stuff, it's in the Bible. Det ikke bare noe israelsk, det Bibelen selv som beskriver dette. So next 10 days, it's your time to study about Feast of Shavuot. Så neste gang så kan du homework. Når du kommer hjem, så kan du studere videre og lese videre om hva som skjer egentlig. Because there's a lot just in the Bible. Det veldig mye. Alt står om disse tingene. And it's beautiful. Skrevet I Bibelen. Det fantastisk flott. But God put on our heart to bring people as a harvest. Men Gud vil også at bringe inn mennesker som en høst. Mennesker I en høst. Innhøstning av sjelen. Dedicated to the Lord. Og gi det til Herren. So we have really movement of the Holy Spirit. Så vi har en Helligåndens bevegelse I nasjonen I dag. Because we have 1,000 Israelis. For vi har 1,000 israelere. They signed up to be with us in Galilee. Som nå kommer til oss I Galilee. Vi skal ha en stor festival, en stor konferanse I Galilea. To hear the gospel. För att höra att de ska samla 1,000 stycken I Galilea och ha en stor konferens och predika så. To my big surprise. Och till min stora överraskning. This time. Denna gången här. More people wanted to come. Så kommer jag önskar fler att komma. I just had to say sorry, we have no room in the venue. Men kanske jag har inte plats där mer än 1,000, men egentligen så ville fler än 1,000 komma, men kan bara ta emot 1,000. It's only 1,000 seats in the spot. Bara 1,000 plats eller sätter I detta här lokal. So it's a new day for Israel. Så det en ny tid för Israel. Can you imagine since time of Jesus. Kan du forstå Jesus tid? We have, you know, in time of apostles. Apostlenes tid, Jesus tid, apostlenes tid. We didn't see that. Så hadde de ikke sånn en situasjon. But now, not only God is restoring Israel. Men nå ikke bare sånn at han gjenreiser land og restaurerer landet. But also he is restoring the church. Men han restaurerer også sitt folk, så kirken, menigheten, folket sitt. And evangelism. Og evangelisering. So we're going to see 1,000 non-believers. Vi regner med å få se tusenvis av mennesker ta imot Jesus. Coming in
20 big tour buses. Ja, de ska samla in de här bestilt många bussar och de bringer folk in till denna konferens. To preach, to hear the gospel. För att höra evangeliet. Yeah, praise the Lord. Praise so God. Pray for. So be for denna begivenhet. Feast of Shavuot. Then Pinsefest. It's going to be the beginning Saturday. Det starten på något speciellt. So June 4th, very important day. So slås oss samman och be för detta. Det måste bli en begivenhet. Be for us. So a few words about our ministry. Nu om min eller den tjänsten som står i Ashdod. I met Shell some years ago. Jag mötte Shell för några år sedan. I think in the north of Norway, right? Jag tror det var i Nord-Norge faktiskt. With Håkan Fagervik. Samma Håkan Fagervik. We met and Shell was talking in a very interesting way to me. Shell han snackade väldigt intressant till mig. He was speaking like with little excuse. Han snackade med lite sån undskyldande måte, en sån försiktig måte. I don't know if you remember that. Jag kommer inte ihåg det heller. But he was going like, oh, I love Israel. Men han sa det, jag älskar Israel. We pray for Israel. Vi ber för Israel. It's always in our hearts. Och det är alltid Israel alltid. Praise the Lord. Prisa Gud. But my mission. Men min mission. My ministry. It's more to Muslims. Men min tjänste så heller är mer till muslimerna och araberna. And he was saying like almost like sorry but så han som nästan som han sa undskyld mig men jag driver mer med mission till araberna. And I remember in that moment I really felt the Holy Spirit. Men i det ögonblicket så kände den helige ande beröra mitt hjärta. And I said him what he said today. Jag sa till Kjell det som han sa här idag. You're doing great job. Kjell, du gör en fantastisk jobb. Yeah, the best thing you can do for Israel. Bästa moden eller det bästa du kan göra för Israel. Or one of the best things you can do for Israel. En av de bästa ting du kan göra för Israel. It's save Muslims. Det är att frälsa muslimer. Bring them salvation. Ge dem en land de kommer in i frälsen och uppleva frälsen i Jesus. And most of the time when Muslims get saved. Och nästan varje gång muslimer blir frälst. Their life is changing around. Så förändrar de livet sitt, blir helt förvandlat. And they become in the big supporters of Israel. Och de blir goda stöttespelare för Israel, de för Israel som kärlighet till Israel i sitt hjärta. Even before somebody teaching them about that. Och till och med före någon börjar undervisa dem om det, det bara sker som en gudomlig handling i hjärtat deras. De förvandlas från syn på Israel. It's just miracles. Det är bara Guds mirakel. But God is opening their hearts. Men Gud öppnar hjärtan och förvandlar hjärtan till de får en kärlighet till Israel. Yeah, so it's very interesting how God is working with Muslims. Det är intressant att se vad Gud arbetar. I just met recently here in Europe guy from Afghanistan. Jag mötte nyligen en europeisk man från Afghanistan. He looked a little Asian, so I asked him, "Who are you?" Han såg lite. He looked a little Asian. Han såg lite Asian. Asian. I see. Han såg lite, ja. Yeah. Han såg lite a little bit, like just a little bit. So he told me, "I'm from Afghanistan." Så han sa, "Jag kommer från Afghanistan." And he said, "Actually, I'm from the certain tribe nobody knows about." Jag kommer från en stamme som ingen känner om eller känner till. I'm from the Khazars people. Khazar. Jag kommer från Khazar folket. Khazar. Did you hear about Khazarian kingdom? Khazar folket. Okay. Har du hört om det folket där? In Israel, we know. Because it was empire in Caucasus. Det var ett imperium i Caucasus. Caucasus part of Russia and in Caucasus delen av Ryssland. I mean part of modern Russia and part of Asia. Del av moderna Ryssland. Empire that actually received Judaism. Ett imperium som mottog judaism. Yeah. Judendomen. It's an amazing story. Den speciell historia. You shall study this history. It's just amazing. Du må läsa den historien och bli känt med den. The king, they had many different beliefs and gods, so he decided to unite his nation and to accept the mainstream religion. Folket hade många olika religioner och många olika trosrättningar, men kungen ville pröva och så förena det i en tro, en felles tro. So he called a Christian, you know, pope and Muslim imam. Han called a Christian pope. And Jewish rabbi. Yeah. Han kallade på en russisk rabbi, en judisk rabbi. Yeah, and they presented their religions. Och de presenterade sin religion. He didn't like Christianity. Han likte inte kristendomen. I don't remember why. Jag vet inte varför han inte likte kristendomen. Something was written in the books. Han var inte så glad i kristendomen. I remember why he didn't like Islam. Men jag husker varför han inte why did he liked? Han husker varför han likte Islam. He didn't like Islam. I mean, he liked Islam, but one point really disturbed him. Han likte Islam, men det var ett punkt han inte likte. You cannot drink. Du kan inte dricka. So that's why he turned it down. Därför så kunde han inte ha med Islam att göra. I mean, you cannot drink. Hvis ikke kan drikke alkohol, så kan bare islam liksom bare være. So they eventually received the Judaism. Så han besluttet seg for å ta imot jødedommen. Yeah, and we still have descendants, you know, of this. Og vi har fremdeles etterkommere av denne religionen. Yeah, you know, I was born in Crimea and we had the Khazarian. Vi ble født i Khazarian cities in Crimea.
Anyway, I mean historical cities. And a historisk by. Yeah, with the Hebrew inscriptions on the stones. Med hebraiske inskripsjoner på steinene. Yeah, anyway, so this guy said to me. Denne karen sa til meg. He was a young guy, 26 years old. Han var en ung mann på 26 år. He said, like, you know, I'm Muslim. I raised in Muslim home. Han sa, jeg oppvokst I et muslimsk hjem. And he said, and as far as I remember myself. Og så lenge jeg kan huske. I hated Israel. Så hatet jeg Israel. And I hated Jewish people. Og jeg hatet jøderne. And I said, when I heard about Jesus. Men da jeg hørte om Jesus. He's like, I was shocked. Så ble jeg bare sjokkert. Well, I mean, when he received Jesus. Da jeg mottok Jesus, ble jeg bare sjokkert. In Oslo, he said, I was shocked. Ja, jeg ble bare sjokkert. I started to think, why did I hate Israel? Jeg begynte å spørre meg selv, hvorfor hatet jeg egentlig Israel? They never did nothing bad to me. De har ikke gjort noe galt mot meg. And he said, actually, I never met any Israeli or Jewish person. Og jeg kan egentlig aldri møtt en jødisk person. But I was full of hatred. Men jeg var full av hat. So when we met, he was like glued to me. You so know, han, glued to me. Han møtte meg, så tog han armen min, så. He said, can I take you around? I'm a taxi driver. I know Oslo, you know. I will take days off, you know. I want jeg to kan ta en dag get to know you. Med deg og lære deg å kjenne. And he said, I want to fly to Israel and, you know, preach the gospel to Israelis. Israel og preke evangeliet I Israel. He said, I even want to buy one-way tickets. No, one-way ticket. But it's amazing to see what God is doing. Men jeg vil gjerne komme og se hva Gud gjør. Det mener jeg interessant å se hva Gud gjør. Thank you, Shell. Så takk, Shell. For being so faithful to the God's call. For du har vært så trofast imot evangeliet. To Muslims and Arab people. Til den muslimske og arabiske verden. Praise the Lord. Så priser Gud. Well, let's go back to Israel. La oss gå tilbake til Israel. So, God is moving in the land. Gud arbeider virkelig I Israel I dag. And we see so many miracles. Vi ser så mange mirakler. And different signs. Og mange tegn. And we see changes in the society. Vi ser forandringer I samfunnet hele tiden. Now, I cannot call what happening now revival yet. Jeg kan ikke helt kalle det vekkelse som skjer enda, men det en sånn gryende vekkelse. But I'm preaching the gospel in Israel for 27 years. Jeg ikke preker evangeliet nå I 27 år. And I can tell you, if I compare today with 27 years back. Hvis jeg sammenligner dagens situasjon med 27 år bak I tid. It is like revival. Så det som en vekkelse. And God is moving. Og Gud arbeider. Some communities in Israel open more than others. I noen, på noen steder arbeider Gud mer eller andre steder. And it's also written in the Bible. Og det står også I beskrevet I Bibelen. About those communities. And we'll talk later, a little bit later. Ja, jeg kan komme tilbake til det. But it's powerful to see what God is doing. Men det virkelig kraftig, eller hva heter det, powerful. Det mektig å se hva Gud arbeider I Israel I dag. And you know, in a few days we're going to have a day of Jerusalem. Om få dager så skal vi ha the day of Jerusalem. Mm-hmm. Skal de markere Jerusalem-dagen? It's going to be a big celebration. Det kommer til å bli en stor feiring. And it should be big joy. Og det blir stor glede I byen. And you know, when we celebrate the day of Jerusalem, når vi feirer denne Herren Jerusalem-dagen, as a messianic believer, as Christian, som en misjonær, som en kristen I Jerusalem I Israel I dag, we celebrate faithfulness of God. Så takker vi for Guds trofasthet. His faithfulness to His word and His Guds promises. Guds trofasthet mot sitt eget ord. We celebrate fulfillment of biblical promises. Vi feirer Guds profetiske ords oppfyllelse. Because He have promised that He going to restore Israel. Gud har forutsagt denne profetet I sitt ord. 2,000 years later. 2,000 år siden. And it happened. Og det skjer I dag. You know, 1967. Jerusalem became a free city. Så ble Jerusalem en fri by. And after 2,000 years. 2,000 år. Jewish people come back to Jerusalem again. Så kom de tilbake til Jerusalem. To live there, to stay there. For å bo der. And make Jerusalem a capital of Israel. Og de gjorde Jerusalem til hovedstad for Israel. So it's a big celebration. Så det en stor feiring, stor markering. But now we also see spiritual resistance and spiritual warfare. Men vi ser også en åndelig motstand. I don't know you people of prayer. Jeg vet dere Guds, dere bønnefolk. So that's why I want to share with you. Derfor jeg deler dette her med dere. This prayer request. For det digne bønneemne. No, there is threats from Gaza. Der trusler fra Gaza. Done by Hamas. På grunn av Hamas som I Gaza. And you know, every year we celebrate Jerusalem Day. Men hvert år så vi markerer denne Jerusalem-dagen. But by big parades. Med store parader. With Israeli flags. Med flagg. Of course. So, like you celebrate with Norwegian flags in Norway. Så dere gjør på 17. mai, så feirer vi og markerer med flagg I Russland. We celebrate with Israeli flags in Israel. Feirer og markerer med israelske flagg. Sovereign country.
But Hamas is telling, if you're going to celebrate again with the Israeli flags, we will start a war. And we will shoot your cities. And we don't care to be destroyed. We will start a war. So last year, to my big sorrow and surprise, the Israeli government decided to bow down to those demands. Bow down. They accepted or bowed seg for denne her press fra Hamas. And they canceled celebrations. Og de bare avlyste hele feiringen. Because of fear of Hamas. På grunn av frykten for at Hamas skulle gripe inn og gjøre negativt. First time in history. Det første gang i historien det. They didn't celebrate, you know, Tzadat Yerushalayim. De ikke markerte Jerusalem dagen. With Israeli flags. Med israelske flagg. So I don't know what government going to do now. Så jeg spent på hva regjeringen kommer til å gjøre nå. There is lots of discussions in political realm. Det diskusjoner politisk i Israel akkurat nå skal de la det skje. But as a Christian, you can see it's a spiritual warfare. Men som en kristen kan du forstå den åndelige krigen som ligger bak alt det her. And all these conflicts in Israel, it's not about Jewish people and Arabs. Alle de konfliktene som vi ser og hører om i Israel, det er en åndelig årsak bak det hele. It's a battle over Jerusalem. Det er en åndelig krig omkring Jerusalem. Who is going to rule? Og hvem er det som skal regjere i Jerusalem egentlig? God of Abraham, Isaac, and Jacob. Er det Abrahams Gud? And his son Jesus? Og Jesus, skal han regjere i Jerusalem? Or Islam. Eller skal Islam, den islamske religion, regjere? So it's a spiritual battle. For det en åndelig krig som foregår. I know most of the Europeans take it just you know, just practically, physically, you know, politically. Og rent praktisk og politisk. But it's not. Så det er ikke bare det praktiske og politiske, men som vi ser, det som synlig, men det en usynlig virkelighet bak det hele. It's a really serious warfare. Det virkelig en seriøs og alvorlig krigssituasjon. You know, can you imagine someone say, you cannot go with Norwegian flags outside, kan otherwise... Kan du tenke deg at noen kommer og sa, vi kan ikke gå ut på 7. mai og holde og markere med norske flagg? But that's what happened in Israel. Det det som skjer i Israel i dag. So, it could be war just in a few days. Det kan faktisk bli krig, bryde krig i Israel om få dager. Yeah, the coming Sunday going to be the Sunday, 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 So we need to pray today. So vi trenger å be i dag. We need to start praying. Og begynne å be i dag og yeah, and we're speaking about serious threats. It's not just words. Jeg snakker seriøst alvorlig nå. Det ikke bare ordet sender ut. Det er de alvorlige ting, seriøse ting. And also, you know, not every Israeli understands spiritual warfare. Og ikke alle israelere i dag forstår at det en åndelig virkelighet, åndelig krig, åndelig virkelighet bak det her, en fiendskap bak det her. You know what I learned during the different military operations and wars we had in Israel? Men det som jeg har lært gjennom mange av disse episoderne og periodene i Israel. You know, Israel have a great army. Israel har jo en sterk, stor hær. You know, very advanced army and all of that. En But the battles we have. Men de slagene, de kampene vi har. They're not only physical. Ikke bare fysiske. They also man mot man. Spiritual battles. Det er åndelige krig, åndelige krig som ligger bak det and hele. And you know, soldiers, they cannot pray in the name of Jesus. Soldater kan ikke be i Jesu. They don't have spiritual authority. De har ikke åndelig autoritet. So that's why important for us. Important Derfor er det viktig for oss som kristne å be. But also for you Christians. Men også for så alle kan. I mean, for us in Israel and for you. Både for vi som bor i Israel, men også for dere. Dere står med i bønn. And that's why God rises in all kind of prayer movements. Det derfor at Gud reiser opp mange forskjellige bønne samfunn i dag folk som kommer til å be for Israel. Og stå i forbønn for Israel. So that's really important. Så det veldig viktig. So day of Jerusalem. Så det var Jerusalem dagen. Now, so let's go to the Bible. La oss gå til Bibelen. And the verse for day of Jerusalem. Det bibelverset som aktuelt for Jerusalem dagen. Psalms 122. Står i Salme 122. And tonight after evening service. I etter kveldsmøte her i dag. We're going to take more time for prayer. Eller på kveldsmøte eller etter kveldsmøte skal vi be mer sammen. Ta tid til bønn. I'm going to pray and release a blessing from Israel. Jeg vil gjerne be og velsigne dere og forløse en velsignelse. And I'm certain Holy Spirit is going to do his work. Jeg sikker på at den hellige ånd vil gjøre sitt and touch lives. Og berøre manges liv her i kveld. You know, it's already second week for me.
And we have seen an outpouring of Holy Spirit in our services. Yeah. So I'm excited, you know, to bring encouragement and some, you know, some movement of Holy Spirit from Israel. Time is coming. Israel is rising. Yes. Tiden kommer fra Israel og for the purposes of God. Ja, for å ta imot eller komme inn I Guds plan. But 122 says. Salme 122 vers 6. Pray for the peace of Jerusalem. Ve om fred for Jerusalem. In Hebrews, Shalu Shalom Jerusalem. Shalu Shalom Jerusalem. May they prosper who love you. Må de som elsker deg få gode dager. Peace be within your walls. Må det være fred innenfor dine murer. Prosperity within your city. Trygghet I dine borger. For the sake of my brethren. For mine brødres og venners skyld. Now, and I love it. It's really proclamation. For the sake of my brothers. Jeg bare elsker det som står her. For mine brødres og venners skyld. Which has been my family. Det betyr min familie. You know, my relatives. Mine slektinger. For the sake of my brothers and my companions. For mine brødres og venners skyld. You know, all the friends and people you work with. Alle vennerne mine. I will now say. Vil jeg nå si. Shalom be within you. Fred være I deg. Because of the house of the Lord, for Herren vår Guds hus, our God, skyld, I will seek your good. Vil jeg ønske det gode for deg. Now it's even speaking about blessing over the church and your ministry. Bibelen snakker her om velsignelse over deg og din tjeneste og din kirke. About call of God. På grunn av hva vi kaller på Gud. And that's what I've seen God is doing in the lives of believers. Det jeg har sett mange ganger skje I troenes liv, I livet til troende. You praying for the peace of Jerusalem. Du ber om fred for Jerusalem. You praying for Israel. Du ber for Israel, velsigne Israel. But God is serving you. Men Gud gir velsignelse tilbake til deg. Når du ber, får du det tilbake igjen. He is keeping his fire in your heart. Han holder ilden. He's blesses you. Han velsigner deg. So it's really making a strong connection. Så det en sterk forbindelse, sammenheng med at du velsigner, du ber, og du får igjen ifra Herren. Between prayers over Jerusalem and your life. Sammenhengen mellom be for Jerusalem og det som skjer I ditt liv. And you know, I know for some people it's just mystery. Jeg vet, for mange dette her et mysterium. You know, I'm talking to people and I'm from Israel. I love to ask questions. Jeg kommer fra Israel og elsker å stille spørsmål. And sometimes people tell me. Noen ganger sier folk til meg, you know, I don't feel this way. Jeg opplever ikke dette. Especially young people, you know. Spesielt unge mennesker. Well, my parents, yeah, they pray for Jerusalem. Mine foreldre bar for Jerusalem. All the time. Hele tiden. But I don't feel the same way. Men jeg føler ikke det samme. I don't get it. Og jeg opplever ikke well, det samme. Well, I see it's in the Bible, you know, but... Vel, det står I Bibelen, og jeg tror det, men jeg opplever ikke det. You know, for some people it's a mystery. For noen så dette her et mysterium. And by the way, it's a time to... re-educate young generation. Men forresten, det på tide at den unge generasjonen. And pass on the revelation. At vi gir videre til den yngre generasjonen det samme passion og iveren for å velsigne Israel. Because some young people start to feel like. At unge mennesker også får den samme brannen og nøden for å be for Israel. Well, subject of Israel, that's for old people. Ikke bare for de eldre, det for alle, det for de unge også. That's for my grandmama, you know, for my parents. Bestemor og mine foreldre. But it's not for us. Det ikke bare for de. We are young and cool. Men vi unge og kule. You know, we have our ways. Vi har vår måte å gjøre det på. And we're losing them. Men det gjør at vi mister det, hvis ikke de får overlevert og får det samme. I know brother Roar involved with this mission. Roar engasjert med misjon for til Israel, blant unge. Ja, to reach out young generation of Norwegians. For å tenne ungdommene I brand for å få det samme branden og nøden for Israel. And not only Norwegians, but start with Norwegians. Ikke bare nordmenn, men også andre nasjoners ungdom. And bring Israel to their lives and hearts. Og for at de kan få Israel I sitt hjerte for samme engasjement og nød for Israel. Because it's not about Israel. Det ikke bare han ikke bare med Israel. Really, when I study my Bible, når jeg studerer min Bibel, when I see all these prophecies, når jeg ser alle de her profetiene, I have very clear picture. Så har jeg et klart bilde. And one of the examples, og et eksempel, it's Ezekiel 36. Ezekiel 36. When God speaking to Israel, da Gud preker til Israel og talte til Israel, you know, in all the chapter, he given wonderful promises. I hele kapittel 36 I Ezekiel, Ezekiel, ja. Så ser du profetien kommer, rullende ut den ene profetien etter den andre. He's speaking to people of Israel about return back to Israel. Til Israels folk om å komme tilbake til Israel. He's speaking about all the miracles he's Han going to do. Han snakker om alle mirakler som kommer til å skje. Even with agriculture. Og også I landbruket, landbruksmirakler. You know, with the land, with people. At de får landet, at det mirakler som skjer med landet og folket. You know, multiplication of Israel. Multiplisering av folk, det blir en fordobling av folkemengde og så videre. Protection over Israel. En beskyttelse for Israel.
blessing over Israel. Velsignelse til Israel. There is a list of great. Det en liste med velsignelser og profetier som oppfylles. Even with the details. I detalj. It's just amazing. Ikke bare store linjer, men også I detalj har Gud profetert at han skal gjøre ting. And by the way, I see this fulfillment again and again. Og jeg ser den her, det sånn her profetien blir oppfylt gang etter gang. Well, great promises. Okay? Store løfter. Then God changing his voice. Og så forandrer Gud sin stemme. And now he's speaking to people of Israel. Nå taler han til Israels folk. In the middle of chapter. I midt I kapittel 36. From verse 22 to 24. Fra 22. Vers til 22, 23, 24. He's speaking to Israel. Da snakker han til Israels folk. And he's telling to Israelis. Og han sier til jøderne. Telling them. But I want you to know. Men jeg vil at dere skal vite, dere jøder. I'm going to do all these great things. At jeg kommer til å gjøre alle disse store ting. All these miracles. Alle disse mirakler. All these blessings. All den velsignelsen. I'm going to do that. Kommer til å gjøre og oppfylle. But I want you to remember. Men jeg ønsker at dere skal huske på. And speaking to us, to Israel. Han snakker til Israel og jøderne. I'm going to do that. Jeg kommer til å gjøre dette her. Not for your sake. Ikke for deres skyld. Not for you. Ikke for dere, ikke for deres skyld. Literally say that. Not for you. Det, men ikke for deres skyld. And he given the reasons. Og det en grunn for det. He telling us because. Han sier, men det en grunn, og grunnen you have profounded my name. Dere har, hva det ordet brukte? Dere har vanhelliget mitt navn. And summarizing also other prophecies, I can tell you even more. Og hvis du ser sammenheng med andre profetier, så kan du se enda mer. He's saying, you have broke my covenant. Dere har brutt mine løfter, eller min pakt. You didn't keep my commandments. Dere holdt ikke mine løfter, eller mine befalinger. Yeah, you put my name in shame. Dere førte skam over mitt navn. You didn't serve me. Dere kjente meg ikke. You didn't follow me. Dere fulgte meg ikke. So the bottom line? Så bunnlinjen eller den konklusjonen you not deserve it. Dere fortjener egentlig ikke dette her. You not deserve it. Dere fortjener det egentlig ikke. You not worth it. Dere ikke verdt det. So God saying, men Gud sier, but I'm still going to do. Men jeg kommer til å gjøre det likevel. I'm still going to do all these great things. Jeg kommer til å gjøre det på tross av alt dette. But not for you. Men ikke på deres skyld. And not because of you. Ikke på grunn av dere. But I'm saying because of my holy name. På grunn av mitt hellige navn kommer jeg til å gjøre det. Because of my holy name. På grunn av mitt hellige navn kommer jeg til å gjøre det. So when you think about Israel. Så når du tenker på Israel. When you pray about Israel. Når dere ber for Israel. Study about Israel. Studere Israel I Guds ord. It's important to remember. Så det viktig å huske. It's not because of Israel. Det ikke på grunn av at Israel noe spesielt. It's not about Jewish people. Det ikke grunn på grunn av jødene I det hele tatt egentlig. It's about God himself. Men det på grunn av Gud selv. Han har bestemt noe og han skal fullføre det. It's all about his faithfulness. Det hans trofasthet det gjelder. His plans. Hans planer. His will. Hans vilje. And his Israelis and Jewish people. Og israelerne og jødiske folk. Which just happens to be, you know, Jewish people. Vi bare jødiske folk. For good and bad. For på godt og vondt. You know, if you don't follow God, for bad, you know. Hvis ikke du følger med I Guds ord og enig I det, så vil de oppleve se alt det negative. And you know the history. Men dere kjenner historien. You know, it's very loud and very bright history. Det ganske sånn en historie som bare taler ganske sterkt. But when you follow God, oh man. Men følger du Gud og følger med I det. Powerful blessings. Og tro på han, så det store velsignelser. But really, it's important to remember. Men det viktig å huske. It's not about Israel. Det ikke på grunn av Israel I seg selv. Israel is not perfect. Israel på ingen måte perfekt. You see, Roar lived in Israel and come back to Norway. Roar, han kom tilbake til Norge. It's more organized. But, yeah, more. Anyway, just making jokes. But bare, you know, Israel is not an easy country. Israel ikke noen enkel nasjon å bo I og leve I. God himself called us Israelis stubborn people. Gud Skjell sier at de et stridig folk, gjenstridig folk. Literally saying people with stiff neck. De stiv nakka. That's the Bible. Det som Bibelen sier. So we're not praising Jewish people. Me på en måte tilbe ikke det jødiske folk. We're not praising Israel. Me tilbe ikke Israel som nasjon. But we see the right kingdom focus. Men vi har det I det rette, hva skal jeg si, Guds kongerige perspektiv. Because Jesus is in the center. Ja, vi ser det I Guds kongeriges perspektiv, og Jesus selv I sentrum. Plans of God are in the center. Guds planer I sentrum, det rundt det han. You know, he has his order, his plan. Han har sitt system, han har sin orden og sin rekkefølge og sitt system. Full Bible of prophecies. Og Bibelen full av Guds løfter og profetier. Ancient prophecies. Mange gamle profetier. That been released 3,000 years ago. Skrevet kanskje for 3,000 år siden. You know, 2,700 years ago. 2,700
600-700 år siden. Ancient prophecies. Gamle profetier. And he is keeping them. Men Gud holder sitt ord, han holder sitt løfte, han våger sitt ord. Right now. Akkurat nå. In our generation. I vår generation. And it's beautiful to see what he's doing. Det fantastisk å se hva Gud gjør akkurat I dag. You know, and we have different like waves and movements in Israel. Etter bølge av ting som Gud sier av profetien som oppfylles. You know, right now we have movement of Jewish people. Akkurat nå har vi en stor bevegelse av jødiske folk. From Ukraine. Fra Ukraina. Kommer mange jøder fra Ukraina inn til Israel. You know, there is war in Ukraine. Vi vet jo at det krig I Ukraina. There is millions of refugees. Og det egentlig millioner av folk på flukt. And and dozens of thousands of Israelis. Og tusenvis av disse egentlig jøder som kommer ut fra Ukraina. Coming to Israel. Og de kommer til Israel I dag. Running to Israel. Og noen bare løper til Israel. Running for their life. Og noen av dem flykter for livet. And you know they come from the war. Og de kommer ut fra krigssonene. You know, broken. Nedbrutt og sønderbrutt. Losing everything. De har mistet alt. Really with lots of pain and scars. Med fulle av indre sår og scars problemer. In the soul. Yeah, very difficult situation. Utifra en veldig vanskelig situation. But at the same time. Men på samme tid. It's a fulfillment of the biblical. Så det en oppfyllelse av Guds profetier og prophecies. Guds profetier. Gud har profetert det her for mange år tilbake. So we see all these people they come. Vi ser alle disse folkene som kommer. And you know when they come to Israel. Når de kommer til Israel. We call it Aliyah. På grunn vi kaller det Aliyah. Aliyah. Yeah, the return of Jewish people back to Israel. Exodus eller der utvandring fra andre land til Israel. When they come to Israel. Innvandring til Israel. Ja. Når de kommer til Israel. The government of Israel helps them a little bit. Så hjelper den israelske regjeringen de litt med litt penger litt you know, hjelp. It's not like your refugees can live sånn for years. Det er ikke sånn som her I Norge der flyktninger får ganske gode kår og mye. Years with government assistance. Men de, ja, det står forskjell på det som skjer I Norge med det som flyktninger får og det som skjer I Israel. You know the housing, the food, de får hus og money, mat og penger. Not in Israel. Men sånn, det skjer ikke I Israel. The government of Israel have them only for 6 months. Den israelske regjeringen, de bare gir de penger for et halvt år, 6 måneder. It's it. Og så det stopp. It's then everyone need to work. De får bare hjelp 6 måneder, så må de klare seg selv. Go and work and build the country. Build the country. De må være med å bygge landet. And so government have them with very basics. Så regjeringen bare gir dem det helt basic, altså so grunnleggende. They can only rent apartments. Bare så mye de kan leie seg et hus. It's it. Eller en leilighet, men det alt de får. So all these people in my city, they come to us. Så I... Mange av de kommer til Ashdod, til min by. I live in Ashdod, that's right. De bor stedet seg I Ashdod. They come to us for help. Og de kommer til kirken hans for hjelp. And you know, and we see young families. Og vi ser mange unge familier. You know, with little kids. Med små unger. And I can tell you something special about this movement. Jeg kan si noe spesielt som skjer akkurat nå med I denne sammenhengen. You know, the poor Jewish people, they left Ukraine earlier. De fattige jødiske folk bosatt I Ukraina, de kom ut tidligere. So who stayed in Ukraine? Og de som ble igjen I Ukraina, det var de rike folkene. Mostly those who had good life there. De hadde god liv der. You know, doctors, det var lawyers. Doktorer og advokater. Yeah, businessmen. Og businessfolk. People who have career. Folk som hadde karriere og hadde god jobb. And if those guys would come to Israel. Hvis disse menneskene hadde kommet tidligere. Just 4 months ago. Bare for 4 måneder siden. They would sell their houses. De kunne ha solgt husene sine. They would sell their businesses. De kunne selge forretningene sine. And they would come with money. Og de kunne komme med masse penger. But now, men I dag, they just running for their life. Så kommer de må bare flykte for livet sitt. And most of them come not even with a suitcase. Mesteparten av de kommer ikke med en koffert engang. Just a backpack. Bare en liten ryggsekk. And you ask them, what do you need, guys? Og du spør, hva trenger du? And answer will be. Og svaret vil være. Everything. Vi trenger literally alt. Everything. Alt. Vi har ingenting. Because their apartments are empty. Their pockets. Apartments. Apartments. Are empty. Leiligheter som de får, de fullstendig tomme. Det ingenting innhold I. Ingenting inventar. You know, we just came to tomme leiligheter. We just came to one family with 10 children. Vi kom til en familie som hadde 10 barn. And these guys were sleeping on the mattresses. Og disse 10 husforeldrene. On the floor, on the De sov på gulvet I leiligheten. Det var ingen seng, ingen madrasse, ingenting. So I can imagine 10 kids and everyone sleeping Tenk on the floor. Tenk på det, 10 barn, alle sover på gulvet, hele familien. So it was such a joy to bring the mattresses. Så det var en stor glede for oss å bringe madrasser og senger og inventar til huset. It was wonderful. Fantastiske velsignelser. Speak with them about love of Christians. Og fortelle dem om Jesus og But evangeliet. Let's read the Bible.
La oss lese Bibelen. Let's read the biblical prophecy. La oss lese hva bibelske profetier sier. Because it's what we're talking about written in the Bible. For det vi snakker om her, det står skrevet i Bibelen. So Jeremiah 16. I Jeremia 16. Verse 14. Og vers 40, Therefore, behold, the days are coming, says the Lord, that it shall no more be said. The Lord leaves who brought up the children of Israel from the land of Egypt. But the Lord leaves who brought up children of Israel from the land of north and from the all nations. Is it Jeremiah 16? Mm-hmm, 16, there. Verse 14. Ah, verse 14, okay. Derfor, se dager kommer, sier Herren, da det ikke mer skal bli sagt, så sant Herren lever, han som førte Israels barn opp fra landet Egypt. Men, så sant Herren lever, han som førte Israels barn opp fra landet i nord, og fra alle landene han har drevet dem bort til. You know, it's an interesting prophecy that actually kind of a little bit problematic prophecy for Israeli rabbis. Dette her en veldig interessant profeti, men det ganske problematisk for de israelske rabbinerne. Because Bible saying here. For Bibelen sier her. That Exodus, do you remember Exodus from the Bible? Utvandringen ifra Egypt, den husker dere fra andre Mosebok? And Exodus is a southern, you know, Exodus. Utvandringen ifra Egypt, det skjedde i sør. Altså sør for Israel, Egypt. The biggest miracles. The biggest miracles. Det største miraklet. All the wonders of God. Av alle Guds under. Were you in the Bible? Det står skrevet her I Bibelen. They were so powerful. Det var så kraftig, kraftfullt. And that's the prayer written here. Og det det som skrevet ned her. It's a Passover prayer. Det egentlig en bønn I påsken. The Lord leaves who brought up the children of Israel from Egypt. But God is saying here. Ja, så sant Herren lever, han som førte Israels barn opp fra landet Egypt. He's saying, you're not going to say anymore. Men dere skal ikke si mer. Blessed be the Lord who brought us out of Egypt. Velsignet være Herren som brakte folk ut fra sør I fra Egypt. But you're going to change your prayers. Men nå skal dere forandre bønnene. And you're going to say, blessed be the Lord. Og dere skal si, så sant Herren lever. Who brought us out from the north. Han som førte Israels barn ut fra landet I nord. And then all the other countries. Og fra alle andre land. So what we see now? Det som jeg nå opplever her nå I dag. It's a new wave of northern exodus. Det en ny exodus, en ny utvandring. We see Ukrainian people, Ukrainian Jews. Vi ser ukrainske mennesker fra nord kommer til Israel. Running to Israel, escaping the war. De kommer til Israel og går ut av krigen og flykter fra krigen. We see lots of Russian Jews also moving to Israel. Russiske jøder kommer. Yeah, also Russian Jews. Også russiske jøder. They see what happened. De ser det som skjer. They're concerned. Og de blir bekymret. And they come into Israel. Og de kommer til Israel, de også. They also Belarusian Jews. Og det ukrainske og russiske jøder kommer til Israel nå. And there's more and more. Og det mer som kommer til å skje. But it's amazing, you read the Bible. Men det så interessant å se at Bibelen har sagt, forutsagt dette. You see this prophecy. Ser I Guds profetier fra Jeremias' bok. And now we see what's taking place. Og nå ser vi at det oppfylles I våre dager. But you know, why northern exodus going to be greater than southern? Og Bibelen sier også at den nordre, altså utvandringen fra de nordlige landene blir større enn utvandringen fra Egypt. I believe because the northern exodus bring in a revival to Israel. Jeg tror at den utvandringen som nå finner sted ifra nord kommer til å forårsake vekkelse I Israel. You know, one of the signs of last days. Et av de siste dagers tegn. It's a gospel preached in the nations. Det evangeliet skal bli forkynt I hele verden. And also in Israel. Også I Israel. Romans 11. Romans 11. When certain number of Gentiles. Når hedningstallet kom inn I sin fylde. Will come to the kingdom. Så vil det skje noe I Israel. At the same time, we will see that all Israel will be saved. På samme tid skal hele Israel bli frelst. Hallelujah. Hallelujah. So the final goal of the Lord. Så den siste målet eller det endelige målet for Gud. It's the salvation of Israel. Det Israels frelse. Not only physical salvation. Ikke bare fysisk frelse. Spiritual salvation. Men åndelig frelse. In the name of Jesus. I Jesu navn. Yeshua. Jeg ber deg ta imot Jesus. Hallelujah. So we see biblical prophecies. Så vi ser at bibelske profetier I ferd med å oppfylles. And I told you before Ukrainian and Russian Jews moved to Israel. Og før ukrainske og russiske
jøder kom til Israel. You know, when I evangelized, da jeg evangeliserte, it's only one by one. Så var det bare en og en. And we've seen salvations maybe 3-4 Israelis a year. Og vi så liksom 3-4 jøder in all country. Til tro I hele landet. In all country. På et år I hele landet. På et år. But now, men nå, with this northern exodus, på den her nordre utvandringen skjer. People come into the Lord just in my congregation. Da kommer I folk til tro. Every week. Every week. Hver uke. And now we're going to have 1,000 people at the same time. Och nu ska vi samla 1,000 stycken på IT på en gång. In one place. Yes, that's it. And I know ahead of time. Och jag vet att redan på förhand. We will see salvations. Vi kommer att se människor bli frälsta. You know, we will see miracles. Vi kommer att se mirakler. We will see healings. Vi kommer att se helbredelse. Like last time we did the same event in Galilee. På samma måde vi gjorde samma konferens I Galilea. One lady came with us. Då var det en dam som kom samman med oss. And she said, "No, I don't believe in Jesus." I just came just out of curiosity. So she heard the word about Jesus, but she was like, "Okay." Heard om Jesus, men hon kom bara av nyfikenhet för att höra mer. Yeah, you go, guys. It's okay. It's not for me. It's not for me. I'm Jewish. It's not for me. Det var inte för henne egentligen. Men kom ligger väl av nyfikenhet. Yeah, we're all Jewish. I'm also Jewish, but anyway. Men so then they went to Nazareth. Men då de kom till Nazareth. And she was walking to Nazareth. And suddenly she had supernatural vision. Hon fick en gudomlig vision. And she told us, everything have disappeared. Allt min frukt har bara blivit borta. And she was in a very small village of ancient days. Och hon fann sig plötsligt I en ancient days. Hon hade en vision, men hon gick tillbaka och så befann sig I en gammal, alltså många år bak I tid. And she said people were walking dressed like in the old pictures. Och det hon såg var människor var klädda som de var för många många år sedan. And she said, and I saw Mary, the mother of Jesus. Och jag såg Jesu mor Maria. Interesting to ask her, how did you know that she's Mary? Och vi spurte henne, hvordan kunde du se vidt att det var Maria? And she said, I don't know, I just knew it. Bara visste det var Maria. That was Miriam. Det var Maria. And she said, and then I saw Jesus. Och så såg jag också Jesus. He was walking, you know, close to me. Han kom nära mig. And just look at me and keep going. Han så på mig och så gick han vidare. And then she came back. Och så kom tillbaka till when she verkligheten. Back, men då kom tillbaka till verkligheten. By the way, she is a very shy person, you know. Hon är ju normalt väldigt beskeden den här damen här. Like Norwegian ladies. Sånt som norska damer vanligtvis är. But she started to scream. Men hon började verkligen att ropa ut. I've seen Jesus. Okay, I can see Jesus. I've seen Yeshua. He's real. He's walking here. Jag har sett han. So now she's a believer. Oh no, jag tror hon på Jesus. So God is doing miracles. So Gud gör mirakel. You know, I called my Arab friends in Nazareth. Jag tog en telefon till mina arabiska vänner I Nazareth. And I told them, you know, called Salim. Jag fortalte en pastor som heter Salim där. Salim, I have good news for you. Jag har god nyheter för dig, you know, Salim. Jesus still walking in Nazareth. Jesus beveger sig fortsatt I Nazareth. You know, this Jewish lady from Ashdod, she have seen him. Den judiska damen från Ashdod, han såg Jesus I Nazareth. By the way, he was so encouraged, you know, in the shared story with his Arab church. Oh, han blev så inspirerad att han kom till sin menighet och delte historien för sin församling. Praise the Lord. Så pris Gud. Praise Gud. God is doing miracles. Gud gör mirakler I Israel idag. God is changing Israel. Gud förvandlar Israel idag. And he's preparing Israel for final hour. Han förbereder Israel på det som ska ske I någon annan tid. And according to the Bible. Och följer Bibeln. We're going to see lots and lots of difficult times. Vi kommer att möta ganska många vanskeligheter. I would love to tell you it's going to be great and wonderful. Jag skulle önska kunna sagt till dig att det kommer bara att bli härlighet och glädje. No problems whatsoever. Inga problem, det är bara härlighet, bara glädje, inga problem. But I cannot. Men jag kan inte se det. It's going to be difficult. Det kommer att bli vanskeligt. Especially as a human being in flesh. Speciellt som ett som människa. For us as people. Människor I sätt. It's going to be difficult. Som människa så kommer det bli ganska tuffa tider. But at the same time. Jesus said. Men på samma tid så sa Jesus. When you're going to see all these events. När du ser allt detta här bli uppfyllt. Raise your head. Lyft hodet. Yeah, be encouraged. Och bli frimodig. Lord is coming. Herren kommer. The glory is coming. Herrens härlighet kommer. The light is coming. Lyset kommer. And salvation is coming. Och frälse kommer till landet. Hallelujah. Hallelujah. And I know you have good life here in Norway. Jag vet att du har gott liv här I Norge. You know, good economy. God ekonomi. You know, peace and quiet. Fred. Well, I know you need more sun, but it's okay. Jag vet att du önskar egentligen att du hade mer sol och varmare, så men sommaren kommer nog snart. Yeah, it's like good life. Men det har gott liv här I Norge. Now, last days. Men de sista dagarna. All these tribulations. Alla denna här förföljelsen.
Sorry, but it's the Bible. Men det är det Bibeln snackar om. It's what's written in the Bible. Det är förutsagt I Bibeln för många. So we're going to have both very difficult days. Så vi kommer också till förvanskliga tider. Lots of confusion. Förvirring. The time of darkness. Mörker vill sänka sig. But also we're going to see lots of light. Men också kommer vi till att se Guds hand och Guds salvation. Jesus fräls kommer till frälsa många människor. And power. Power. And supernatural kraft. And supernatural manifestation of his glory. Manifestation av Guds härlighet. We're going to see good stuff as well. Kommer till att se många positiva ting samtidigt med det här. So when we are, if we are kingdom minded. Hvis vi virkelig har denne kingdom mentaliteten, altså Guds kongerige mentalitet. We will see lots of great opportunities. Så kommer til å få mange, mange spennende muligheter. If we're self minded. If vi selvopptatt. Behold, be ready. We're going to have lots of troubles. Så kommer vi til masse trøbbel. So it's a time. Det bare sånn som tiden nå. It's a time to focus on Jesus. Det tiden for å feste blikket på Jesus. To focus on kingdom. Og ha blikket festet på hans kongerige. On revival. Og en vekkelse som kommer. Yeah, also here in Norway. Også her I Come Norge. On, God is already saving Israelis. Gud frelser allerede jøder I dag. The difficult ones. De som virkelig vanskelige å frelse. The stiff-necked ones. Men de stivnakker blir frelst I dag. De vanskelige, de frelses I dag I Israel. You know, think about your neighbors. Tenk på din nabo og dine venner. Yeah, I've been to Norway. I speak to some Norwegians. Jeg har vært I Norge og snakket med en del nordmenn. In the church, you are good and nice people. I kirken I menigheten det masse herlige snille mennesker. But there's lots of very, very stubborn atheists. Men det også stivnakke atheister rundt om. You know, they are educated. De høyt utdannet. They figured out there is no God. De funnet ut det ikke noe Gud. All the science and all that. Det her som snakkes som I Bibelen, det ikke noe på I seg om. You know. One touch of Holy Spirit. Men bara en beröring av den helige ande. And all the stubbornness will go away. Och all den här stivheten, all den här motstånd vill bara förbildbara fjärna. Yeah, just one encounter with bare Jesus. Bara en liten touch av den helige ande ser gjort. And så förvandlas det. They will be running like crazy, speaking to everyone about Jesus. Och de kommer till att springa runt och fortälla alla om Jesus. Like this lady in Nazareth. Oh, Jesus is real. Jag vill berätta. Jag har sett Jesus. Halleluja. Praise the Lord. Det blir sånn som denne damen I Nazaret, de kommer til å bli helt forvandlet og springer rundt og bare fortelle om Jesus. So it's a wonderful time. Det en herlig tid. And you know, in the second session I will speak with you more about prophecy. I neste møte skal jeg fortsette min prophecy. Prophecies, what's happening. Og fortelle om de profetiene som oppfylles. You know, Gog and Magog. Om Gog-krigen og... I will tell you exactly day and hour when Jesus will come back. No. Du får greie på nøyaktig til Jesus dagen da Herren kommer tilbake. No, but we're going to speak about prophetic. Men han skal dele prophetic ord, eller mer prophetic ord I den andre møte. And it's wonderful. Og det fantastisk. It's wonderful. God is doing his things. Gud gjør store ting I Israel I dag. Mm-hmm. It's just amazing. Ja, det bare fantastisk. And I hope that fire of the Holy Spirit og den hellige ånds ild will fall on you. Vi håper at den hellige ånd sin skal falle på dere. Because in the book of Isaiah it's written. For I boka til Jesaja står det skrevet. When you go from Israel and proclaim about what God is doing with Israel. Når dere snakker om det som Jesus gjør I Israel, Gud gjør I Israel. The blessing will be released over the nations. Så vil velsignelsen bli utløst også over deres egen nation. Yeah, it's in the Bible. Sånn som Bibelen sier. So and when we do it in the name of Jesus. Når vi gjør det I Jesu Kristi navn. It's even more. Så kommer det til å skje enda mer. Halleluja. And when we do it b'shem Yeshua. That's even more. Yeah. So you remember we're singing Israel, you remember we're We're going to pray and see what God is going to do. Men ska be och se vad Jesus I pray for prophetic words and God gave me some prophetic words for your church. Jag har bett för möte och Gud har gett mig några profetiska ord. So I will release it on the second service. Jag ska dela det I andra möte eller andra. But I'm really full of excitement. Jag är verkligen begeistrad. It's the best time ever. Det den bästa tid vi lever I akkurat nu, mest spännande tid. Best time ever. Den bästa tid som har varit någon gång. You know, Israel is changing. Israel är I färd med att förvandlas. And it's a sign. Det verkligen Guds tecken. It's a sign for the nations. Det tecken för alla nationer och se vad som sker I Israel. We're coming closer. Vi har kommit närmare. It's a time to be ready. Det tid för att vara klar. Praise the Lord. So as a congregation, we have all kind of projects. Så som en församling I Israel så har vi många slags projekt. You know, we help the poor and needy. Vi hjälper de fattiga och de som är I nöd och tränger. And key for revival for us. Och en nyckel för att utlösa väckelse för oss. The key for revival for Israelis. Väckelse eller nyckeln för att utlösa väckelse bland judiska folk idag. It's you. Det är faktiskt det. It's you. Det är nyckeln för att utlösa väckelse. Christians. Det är kristna.
nations. Nationerna. You are the key. Dere är nyckeln. Because that's what read in Romans 11. Because we, for det som står I Roman 11. It says your call is provoke Jewish people jealousy. Dere, alltså vårt kall är att förorsaka alltså att judarna blir sjalu. You know, we've been reading today Isaiah 60 verse 5, right? Vi snackade idag om Jesaja 60 och vers 5. It says the nations will come to Israel and they will bring. Nationerna vill komma till Israel. They will bring their gold and silver and all this stuff. Med sig guld och sølv när de kommer. Which is what that's what you do. Det är det som det gör när du stöttar Israel, bringer de guld och sølv till Israel och hjälper dem. You support Israel. Det stöttar Israel. But also it says. Men det står också. And they will proclaim glory of the Lord. Och de ska också proklamera Herrens härlighet. Right after all this financial, it says. Både denna, först den här finansiella och ekonomiska hjälpen och stötten till Israel och så börjar de proklamera Jesu namnet. They will proclaim Jesus. De vill proklamera och förkynna Jesu namn. You know, when we help Israelis, när vi hjälper Israelerna, all these new immigrants and old people, med immigrationen och hjälper till med de som kommer till Israel och stöttar dem. You know, we always tell them. Så säger vi alltid. The blessings come from Christians. Att välsignelsen kommer ifrån kristna. The Norwegian Christians, the Swedish Christians, the svenska other Christians, eller andra kristna. They love you. De älskar dere. They pray for you. De ber för dere. They support you. De stöttar dere. They stand with you. Och de står samman med dere. And we see tears on the eyes. Och vi ser att tårarna kommer I ögonen på dem. You know why? Varför? Because if you are Israeli. Hvis du jøde, and you don't know about Christians. Og du vet ingenting om kristne. And by the way, 99% of Israelis they don't know about Christians. 99% av jødene nå kjenner ikke til kristendommen. They don't know about Christian love for Israel. De kjenner ikke til den kristne kjærligheten til Israel. Our government knows. Regjeringen vet det. But our government keep it in secret. Men regjeringen holder det hemmelig. From people. De ønsker ikke at folk skal få greie på det kristne som med å støtte. You would never write in, you know, articles or TV or Du vil aldri lese en artikkel I en jødisk avis og si det at kristne I Norge og Sverige har støttet et prosjekt til Israel. So all my neighbors, they don't know. Så mine nærmeste, mine venner og mine naboer, vet ikke om det. I just moved to a new house. Jeg har just fått en ny leilighet. I live on the 30th floor. I have many, many neighbors. Jeg flytter inn I 30. Etasje I en leilighet. It's all together 40 floors. Så det 40 etasjer, men jeg I etasje 30. Yeah, one big family. We have lots of neighbors. Vi bare en stor familie, men med der, men... I talk into them. Og jeg snakker med de som bor rundt meg. Never heard about de har love of Christians. Ikke hørt om den kristne kjærligheten fra utlandet til Israel. Normal Israeli, they never hear den vanlige israeler har ikke peiling på hva kristne I mange land gjør I Israel og velsigner Israel. So when I tell them stories about you, they have big eyes. Når jeg forteller historier om hva dere gjør. And you know, it's like just a fresh testimony. I've been driving here yesterday. Et nytt vitnesbyrd ifra I går. And I receive email from a Swedish pastor. I går kjørt I bilen, så fikk jeg en email ifra en pastor I Uddevalla I Sverige. And he told me, Israel, Pastor Israel, I have a great news for you. Han sa, Pastor Israel, jeg har stor nyhet dette året. We just have a build, we paid money and we built two bomb shelters in the city of Ashdod. Vi har nettopp samlet inn penger til å bygge to bomberom I Ashdod. And he sent me pictures. Og han sendte bilder derfra, og han samlet inn penger til at vi har bygget de også. Her kommer bildene. I didn't know nothing about it. Og jeg visste ingenting om det. So I opened the picture. Så jeg så bildene. And I see it's written. Og jeg så det var skrevet. What is the name of the city? Uddevalla. Uddevalla. Yeah, the friends of Israel from Uddevalla. You know, build this shelter. Det stod bare på liksom det som de hadde skrevet på disse bygningene. Venner, ikke kristne, men venner fra Uddevalla I Sverige har gjort dette, har vært, det står bak dette her prosjektet. There is not even word Christian. Det står ingenting om at det kristne, men det venner I Uddevalla I Sverige som har gjort det. You know what Israelis think? Og vet du hva israelerne tenker? They know there is Jewish people everywhere. De forstår at det jødiske folk alle steder. And I tell you from my personal experience and conversations. Og jeg kan si det fra min egen erfaring, fra min egen forsamling. When I see that, når de leser dette her, they think, oh, it's a Swedish Jews. Da tenker de at det svenske jøder som har gitt det. It's a Swedish Jewish people built it, of course. At det svenske jøder som har gitt det og bygd det og finansiert det. Yeah, they don't think about Christians. Tenk ikke på de kristne som har gjort det. They don't know Christians. De har ikke noen fornemmelse av at det kristne som står bak. But when we tell them it's from Christians. Men når de får greie på det fra kristne. They love you, they stand with you. Da står de sammen. Når de får høre at dere elsker de og står sammen med dem. They have tears. Da begynner tårene å komme. Because they think all the world against them. For de har så mye negative tanker om kristne.
But praise the Lord, it's not. Men prise Gud, nå får det en forandring. I see it's a key for revival. Og jeg ser at dette en nøkkel for å få utløse vekkelse I Israel. Key for hearts of Israelis. Og det en nøkkel til å åpne israelske hjerter. So thank you for your prayers. Så tusen takk for bønnene som dere ber. Thank you for your stand with Israel. Og takk for at dere står sammen med Israel. Yeah, thank you for your donations. Og takk for organisasjonen til... And now it's a new season. Nå en ny tid I Israel. Season to give bless Israel with the best gift ever. Nå det tid for å gi Israel den beste gaven som noensinne kan gis. Salvation. Frelsen I Jesus Kristus. Salvation. Last verse for this morning. Siste ordet denne I dette her møtet her. The verse 25. Vers 25. In from the same chapter. Yeah, Isaiah. How do we in Jeremiah 16. Verse 16. Mm-hmm. It says, "Behold, I will send for many fishermen," says the Lord. Se, jeg skal sende bud på mange fiskere, sier Herren. And they will fish them. Og de skal fiske dem opp. And afterward, I will send many hunters. Etter det skal jeg sende bud på mange jegere. And they shall hunt them from every mountain and every hill. Og de skal jage dem bort fra hvert fjell og fra hver høyde. And out of the holes of the rocks. Og ut fra hulene I klippene. You know. Yesterday I've been speaking about same thing. I går talte jeg om samme ting I sangene. We've been speaking about fishermen. Jeg talte om fiskere. Fishermen. Fiskere. People who come as a fisherman to. Folk som kommer som fiskere. To catch Jewish people in a way. For å fiske. And bring them back to Israel. Bringe dem tilbake til Israel. So yesterday, right after a service. Så rett etter møtet I går. Some people came to me. Så kom det noen til meg. From Kristiansand. Fra Kristiansand. And they said to me. Og de sa til meg. I am the fisherman. Jeg en sånn fiskermann. One guy said, I spent 10 years in Russia. Jeg tilbrakt 10 år. Jeg bodd 10 år I Russland. He said, I was sent by Word of Life with Operation Jabotinsky. Jeg ble sendt ved livets ut fra livets ord. Yeah. So I said with Operation Jabotinsky. Med operation Jabotinsky. Said I was fishing Jewish people and speaking. Fisker jødiske mennesker I Russland I 10 år. Speaking in the hundreds of churches. Og snakket til hundrevis av jøder. And together with the churches we invited Jewish people. Og sammen med mange kirker så vant med mange jøder. And then he said, and then Ebenezer joined us and many others. Ebenezer ble også med og flere andre. So I said I'm a fisherman. Så jeg en fisker. Jeg sånn fisker som Bibelen snakker om her. Praise the Lord. Takk. Praise the Lord. Praise God. But Bible says. And Bible says. And then I will send many hunters. Og deretter sier Bibelen, skal sende jegere. And interesting, it doesn't say some hunters. Han sier noen jegere. It says many hunters. Ikke bare noen jegere, han sier mange jegere. And they will hunt you. Og de skal jakte på deg og hente deg. From everywhere. For alle steder. I love the biblical language here. Jeg elsker det bibelske språket. Even from the holes of the rocks. Til og med fra hulene I fjellet skal de hente deg. No place to hide. Det ingen sted å gjemme seg. De skal hentes uansett hvor de henne. And now we see it happening. Og nå ser vi at dette her, akkurat you know, dette and skjer. When these families come to Israel. Vi ser at mange familier kommer til Israel. And when they come to us. Og når de kommer til oss og til Our church and our different cities. We help them. So tar vi imot dem. But that's my favorite part. Dette min favoritt. I open the Bible. Jeg åpner Bibelen. And I'm telling them, you know what? You hear not by chance and not by mistake. Og jeg forteller dem, dere ikke her på grunn av en tilfeldighet. I'm telling them, Bible speaks about you. Bibelen taler om dere. And I read them this prophecy. Og så leser de disse profetiene for dem. They are deeply moved. Og de blir virkelig beveget, og de forstår at dette her bibelske profetier som oppfylles. And you know, they come with a backpack. Og de kommer bare med den herrene ryggsekken. So you ask, what do you need? Så vi spør, hva trenger du? Clothes. De trenger klær. Sorry to say, even underwear and socks. De trenger til og med underklær og sokker og strømper og alt. I tell you, God is doing miracles. Og Gud gjør mirakler. Right before war. Rett før krigen. We have received so many containers. Så fikk vår menighet mange containere. Even of socks and underwear. Til og med strømper og undertøy og skjorte og t-skjorte. You know, and our new church building is full. It's packed. Og vår nye kirkebygning full av sånne ting som kom før krigen. You know, we're using the rental building and working on permits for the new church building. Vi bruker en leid lokale. And it's
packed. Och det är faktiskt fullt. And I remember med kläder och ting som vi fick för krigen. I was speaking to a guy who was responsible for this war. Och jag pratade med han som var som är ansvarig för denna. We need to stop receiving all these containers. Och han sa till mig, vi kan inte hålla på bara motta de här kläderna. He said, Pastor Israel. Och han sa, Pastor Israel. I just feel it's a time. I just feel. Gör det väl att det är Guds ledelse att vi ska ta emot allt det här. And he promised me, when we get permissions, I will clear it in a few days. Och han säger, vi ska nog få det väck när vi får det tillåtelse till att bygga i bruk. Men vi samlar tonnevis av kläder. You know, the hotels called us. Hotellerna ringde till oss. Because they were looking for someone who can take all the furniture with closing down hotel and give to poor and needy. They found us. Hotellerna ringde oss och önskade att ge ting som de hade tagit över oss i hotellerna. Det arbetet som vi håller på med. We send trucks and we receive hundreds of mattresses and beds. Och med sände ut lastbilar och vi tog massvis av tøy från hotellerna. And I was looking at my church that became becoming the warehouse. Och jag såg på det som checken min håller på att bli ett sånt enormt varuhus efter vart. And then suddenly. Och så plötsligt så började krigen. And now we give in the game. Och nu kan man bara hämta ut det för lager och bara ge till folk som kommer och tränger det. And that was beautiful in this story. Och det är så flott med den här historien. The lady who's responsible. Denna dam som har ansvar för detta. Yeah, we've been looking for a Russian speaking lady because this guy speaks Russian. Vi vill gärna ha en dam som kunde prata russisk. And she's sister from congregation. Och hon är med i församlingen vår. Like a mama, you know, big heart. Hon är som en mamma för många. Always smiling. She's not big, but big heart. Alltid smilande och. So her name is Julia. Hennes namn är Julia. And she's Jewish but from Russia. Hon är judisk men ifrån Ryssland. And these Ukrainian guys they run from Russia. Och dessa ukrainare de kommer ju ifrån Ryssland och ifrån Ukraina. So they would come in. Och så kommer de till kyrkan. Mostly ladies. Huvudsakligen kvinnor. You know the husbands they stayed in Ukraine to fight. Männen måste ju vara igen och så kämpa i kriget, men det var mest kvinnorna som kom och barnen. So all these ladies with kids come in. Och så kommer alla dessa här damerna med sina barn. And she will ask them their story. Och hur spör de om sin historia? You know, vad är historien till den enkelte? Where you come from? You know, what brought you here? Varför kommit här? Och vad är lots of heartbreaking stories. Och de har hört väldigt många hjärteskärande historier. And then she would say, "Well, I'm Julia. I'm from Russia." Och hur säger han? Jag är Julia och jag kommer från Ryssland. And she also hugging them and they cry. De börjar bara gråta. It's like crying revival. They cry and cry and cry. De bara gråter. En russisk dam mottar dem med öppna armar, ukrainarna, och bara omfamnar dem. And she says, "We're family. Welcome home." Och hon säger, "Välkommen hem till familjen." Praise the Lord. Så prisa Gud. It's a beautiful movement of the Holy Spirit. Den fantastiska bevegelse som Gud gör akkurat nu i Israel. So for closing of your first part. Jag ska nu avsluta min första. Let's pray for the peace of Jerusalem. La oss be för fred för Jerusalem. In the evening we will pray for movement of the Holy Spirit for your city. Efter det andra mötet ska vi be om den helige ande som ska beröra det. For your family. Och för familjen deras. For your children. För deras barn. Yeah, God have a plan for it. God have a plan. Gud har en plan för dessa två mötena. For your children as well. Och Gud har en plan med din familj, dina barn. But let's first pray for peace of Jerusalem. Låt oss först be för om fred för Jerusalem. Shalom, shalom. Kan vi stå upp allesammans? Please come and lead us. Och helst ska leda oss i bön för. Lead us in prayer for Jerusalem. För Jerusalem. Du kan säga det på norsk här. Gör det. Jag har det. Okej. Kan vi inte lyfta våra händer? Kan vi inte det till Herren? Dere män, lyft helliga händer, står det. Herre, först har vi lyst på att tacka dig för det vi har hört idag. Och nu vet vi att världensbyn som är den viktigaste av alla, Jerusalem. Vi talar shalom till Jerusalem. Vi talar fred till Jerusalem. Vi talar beskyttelse över Jerusalem. Jesu blod över dem. Och jag ber om att myndigheterna må ge tillåtelse och tro till och ha den i Jerusalemdagen, hvor de kan feste och glädje sig och fryde sig och många får låta få tak i dig, Jesus. Vi priser dig, Herre, för du hör våra bönder, Herre. Och vi lover dig, Herre, välsignelse över Israel. Shalom Jerusalem, shalom, halleluja, med din godhet, med din välsignelse och din nåde i Jesu namn. Halleluja, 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 amen, amen. Ni måste sätta er ner lite grann nu. Tack ska du, thank you. Israel.
Det kom en sån takknemlighet i mitt hjärte över att vi har ju fått evangeliet fra Israel. Och jag har känt det att nu kan vi få vara med och så in det som är speciellt med Israel. Alltså för 5-6 år tillbaka när vi hade denna konferensen nede i Tiberias eller vid Genesarets sjön, så drog han en dag för, och då hade han planlagt, vet inte över säkert över någon uker, att han skulle ha 700 jøder fra Ashdod og opp til Jerusalem. Ja. Og så hadde han en samling der, og rapporten var at når de hadde samlet, så var det 500 jøder, dette er flere år tilbake, som hadde tatt imot Jesus. 500 jøder. Jeg regner med at dere klappet for det og var begeistret. Dere er ikke trøtte enda, vi har bare nettopp begynt. Men det som er at det er mange som støtter Israel, og det er bra når det gjelder klinikker, når det gjelder å gjøre gode ting for staten, men det er veldig få som satser på å vinne jødene for Jesus. Og det er der det er. Og nå skal vi få lov til å være med i misjonens store tegn. Gi ikke det du har tenkt før du kom, men la oss be litt grann at vi kan få lov til å ta inn nå og velsigne misjonen i Israel og få være med i denne tid, for nå har vi anledningen. Herre, vi takker deg, for vi har det så bra i vår nasjon. Takker deg, vi får lov til å være med og gi, Herre. Du berører hjertene våre, så vi kan få lov til å så inn i Jesu Kristi navn. Takk skal du ha, Herre. Amen. Amen. Ja, hun har en fin sang. Skal vi da høre her? Vi har VIPS, vi har terminal, og så har vi bøsser. Så mens de synger, så tar vi opp et takk for at Gud har berørt hjertet ditt og din kjærlighet til Israel og misjonen. Amen. Tenk at vi får være med. Synes vi kan klappe for hverandre, at vi får lov til å være med og ha frihet. Yes, at vi har frihet. Amen. Vi välsignar dig, Israel. Vi välsignar dig, Israel. Hur brukar du den här? Guds planer för dig, Israel. Skall bli fullföljd. Vi välsignar dig, Israel. Vi välsignar dig, Israel. Guds plan. Planer for deg, Israel.
Tack ska dere ha. Håper dere alle kan være over. Vi skal nå servere snart. Jeg har ikke bakt noe kake i dag. Har noen av dere gjort det? men vi hadde et kraftig ettermøte i går, og vi kommer til å ha det i dag også. Vi var i misjonskirken i Søgne, og det var en virkelig god opplevelse. Og det er jo så flott at vi blir informert om det profetiske ord. Vi vet hva som skal skje fremover. Vi vet ikke tider og datoer når det gjelder Jesu gjenkomst, men vi ser helheten i det profetiske. Fantastisk. Gud vil opplyse oss. Issakars barn forsto seg på tidene, og de visste hva de hadde å gjøre. Det vet vi også. Og derfor er det så godt vi være sammen i en menighet hvor vi kan få lov til å være med og løfte opp ham. Amen. Så nå skal vi synge Du som metter liten fugl. Det er ikke skjedd her før. Så det, vi må gjøre, det er det nye i fornyelsen her. Og du som metter liten fugl, velsign vår mat og Gud. Amen. Halleluja. Kan dere si halleluja? Nå er det vel i fyr og flamme i alt jeg har hørt nå. Oi. Yes.